Exodus 32. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron, and said unto him, Up, make us gods, which shall go before us. For as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we wot not what is become of him. Vi vet ikke hva det var I av honom. Hese mannen og Moses, som ikke orska fyrir. Jeg sier så. And Aaron said unto them, Break off the golden earrings which are in the ears of your wives, of your sons, and of your daughters, and bring them unto me. And all the people brake off the golden earrings that were in their ears, and brought them unto Aaron. And he received them at their hand, and fashioned it with a graving tool, after he had made it a golden calf. And they said, These be thy gods, O Israel, which brought thee up out of the land of Egypt. And when Aaron saw it, he built an altar before it, and Aaron made proclamation and said, Tomorrow is a feast to the Lord. Så det ger allt det svans I Herrans navn. Og kalla det en Herrans fest. En Herrans festival. And they rose up early on the morrow, and offered burnt offerings, and brought peace offerings, and the people sat down to eat and to drink, and rose up to play. Ja. Det orskar ikke Moses mål. Altså med Moses, altså her som fyren som lodde kun opp ur Egyptaland, altså. Vi vet ikke hva det var I av noen to, altså nu får det lette alt altså. Vi orskar ikke det her. Vi vil ha noe ørvise. Og så det gull. Og så det samlet alt rujtidømme under en mann. Under en mann som ikke var godt som jeg som var en slåskur, åtlur, halur, glien, skojklaver, lorstente, til hva Aaron var, teget av livet. Og han gjør det som falske ville hava. Han var ikke undergiven god, Aaron, lorstenten Aaron. Han gjør det høymund, han gullkolven, han goden, teg vil du hava. Og så hilde det en festival, og til å være goda dyrskan fra Etelbø. Fra Etelbø, eller skal vi si teget av livet. And the people sat down to eat and to drink, and they rose up to play. Stuttligt, så stuttligt. Låt oss bara hava atlan trämanskap, alltså. Atlan trämanskap in I Guds hus. Ja. Kallet det hva det vilja, men jeg synes ikke på slukt som Guds hus. Tid skulle gjøre så vel og rønsa det og halda det rønt. Ja. Og så kunne de kalla meg hva det vilja. For jeg sier at det kunne ta. Og det kunne godt ikke orska fire mer og ditten og datten tid og ta. Men I ånden aronittiskur lorstente Nei I øttest god og til skuldu tid òsne gjerra og til skuldu tid òsne gjerra. Ja. Jeg sier det kun til. Og til spalt og til auto og drukk og kvett, altså til å slise leis og spalt, og hva det spalt? Altså eat, drink and play. Hva det for nekka? Hva signalerer det her? Hva det drukje? Vatten og mjölk? Nei, det drukje vin og champagne. Vin og champagne. Det kan du lova at du kan fyre til å være svirreie, og hva det vil ta spil?
Ja, ta sarst du ta i Moses kjem nira fjallun. Folk er halv nætje. Og de var langt for å drive hår og alt mulig. Og det som hender, kan jeg holde seg til kun. Vi vindrikker og pærdanse. Det kan jeg holde seg til kun sol i Philadelphia i havn tid som her var en starblindan, såkallig en pastor, som ikke annet enn en ulvur sier ikke noe. Jeg sier en ulvur sier ikke noe, så jeg vet at han blastemplar vindrikkjo og pærdans. Vindrikkjo og pærdans. Det sier meg til at hatt er en Aron, han gjør akkurat det som kavhøytene frafallene verslige folket vil. Han øktast ikke god, han øktast folket. Ja, men så det bare til ber dere tudgen til moin. Jeg skal bedje dere en god kalv. Jeg skal gjøre dere falske lyfter om rydgjødømme og velgångt og prosperity. Bring in the offering. Bring in the tithe into the house of God. Og så får dere alt sjølver. Og så bedje dere en god kalv. Og tar lov at dere at dansa og drekka. Og hva hender ut hui? Ja, jeg har ikke gynt ut dans. Og jeg flytter per dans. Altså, jeg danser ikke. Da ikke danse. Jeg har ikke interesse i at lære at danse. Altså, slett ikke. Og voin er en bøyer i Sahara. Og voin drekker ikke. Slett ikke. Ikke en dråpa. Jeg får ikke alt der som gang. Det er ikke en gang under maskdøl. Jeg skal ikke lukta som om jeg har drukket nekrant og ferdig ut. Jeg heter brennevån, jeg heter alt alkohol. Satan kan drekka seg sjálvan i hel og dodja av det. Det er hans gift. Alkohol er satans piss, altså. Det er hva det er. Thomas Jakobsen. Og ta i folk er samla i en lokal sånt leierkvöld. Konar er leisum kjælum, nyringa, og mennene har drukket 2 glas av vøyne, og alt skal dansa vi kvar i Norden. Det blir ikke bare til det jeg danser i munnar kone, 2 danser av tøynar, nei. Det skal alt dansa av kvar i Norden. Bjøva til vårt, alt det her. Bjøva opp. Og så dansa det nær. Og så det til at konan som var anna for forlova vi en øren mann, ta vøyt det til vårt. Jeg sier bare et døme. Og så danset jeg her, og hun lukta så vel, og han har drukket vøyn. Og jeg har kanskje, hvis jeg er så øysen, er sammen lortenda klotten, og jeg har bjøvende ærarkån, jeg danser vi henne. Altså, det skulle være støgnbøyt for ikke å sutja til at hatta kan kjøtt, hatta er a bjøva, hatta er djeva djevelen om føre, så da forslær Thomas Jakobsen, så da forslær tun lortenda klotten. Takk og vend om til sveika profeter opp i helvete. Til sveika profeter opp ur avgrunden av brunnen, hev skri inn i møgnhøytene, du er ikke eit profeter, eller prester, eller neka som helst i Guds rydde. Du er sånn innskrigen atler i hva du erst. Det kan du bare høyre. Det kan du bare høyre. Du er sånn Aron, du er gjørst Guds falske, en god kalv, og du er bare bid deg, du er lovet om å dansa og drekka, og ta løyer alt ut i hår, og så lever det av brøya vennen. De lever av brøya vennen, jeg vet det godt. Jeg vet det ualmyndelig godt. Ungdommeren får glatt vekk arbeider i klubb 20 og ferieklubb 20. Jeg vet ikke hvordan det er, klippslag hva det er. Og ungdommeren fer om han i bøyen leierkvald og inn i barren her og drekker og danser og alt, gjør alt altså. Og så kommer det inn i et såkalla godshus sunnekvald. Hatt ikke godshus. Hatt Aron, hatt godkalveren og tid er frafattelen.
Tid frafallen. Nu færer vi og i 4 Korinth. Og nu skal jeg vise deg til at hatt ikke bare Gamla testamentet. Hatt hendte i Gamla testamentet, ja, under Moses, men hatt ble nedskriva som en avværing til okkon og i det som i kyrkjene, som i menighetene. Jeg vil ikke skulle fære som løy som deg og gjøre som feiler som deg. Tror jeg at gjør vi det, så vil Herren tøy nokkon. Du var ikke hva det Han var råddet dere ut. Og jeg får ikke vidt, hvis du lurte etter min innsløven, så sier jeg til at må du vende om. Og annars tar som ikke vende om, må Gud heva der ut ur menighetene. Og tar som så tunger og fortørner som sitter i Guds menighet, men vil ikke vende om, ta sier jeg ber Herren gjøre dere skapra, og vende det ikke om, må Herren så drepa dere. Ja, må Herren senda deians angel ved en lutja, og Jesu navn. Det var 2009 kort til Fuglafyrer at vittne ut av gøten her, og jeg drømt nottena 4, til jeg knappt kom kraftiga til mun. Jeg har sett deians angel i Fuglafyrer, vi er en stauren lutja. Ja, han kom trutja fyrir forboi. Risa staurer. Nå får jeg lese i 4 Korinth. Og i første King James. Her er 30 brøver. Jeg vil ikke at det skulle være avvitande. Hvordan og i fedrar okkara var under skogen og fære og jøkken sjekven. Og var atler døpter Moses og i skogen og i sjøvnen. Og auto atler hinn samme andalja mæt. Og drukk og atler hinn samme andalja drykk. Tog tar drukk og auto andalja klette som fyllte tøymon, og tan klettur vær Kristus. Men vi mengar av tøym vær god ikkje vel nøgtur. Tog tar vær og velter kall i øyemørsene. Tar vi kallvelter, kvölter, gjør en åpna ikke til for livande nere i helveten. Nå, heser loter vær og 4 dømer okkara til tess endamåls. Vi skulle ikke gjernast etter ytloloton som tar òsne gjernast. Hette okkara 4 mynter. Our ensembles. Ja. Ikke 4 mynter til det gaua, men det er sett fram som ringar 4 mynter, altså som man kunne sagt som kjensel. Til tess endamåls, at vi skulle ikke gjernast etter ytloloton som tøyrøsten gjernast. Vers 6. Og heldur veri tid avgoda durskarar, som var summer av tøymon, som testendur skriva, falki settes nyer at eta og drekka, og røstest opp a spela. Hatt av det som les, og jeg er Mosebok 2:34 der, jeg byrja vi. Tei auto og drukko og spalto. Det var bare et evigt sirkus vi klaunon og djiglaron og Guds menighet. Så ikke det ikke alvor i tøy og i menigheten i fargen, så veit ikkon. Vers 8. Oi heldur letum okkur fremja hårdom, og så summer av tøymon framto, og fotlo og einon deg 23.000, takk og lov. Takk og lov. At god søren dag som ikke spela vi.
God ikke ta en jævlamævren som ferumævren og dollamævren pretka for deg. Det kan jeg bare fortelle at du kan ha så i havnene. Vers 9. Oi heldur lett mokkun frosta Krist, som sommer av tøymen øysene frosta av. Og var øyter av høggarmon. Tar var øyter av høggarmon. Tar frosta av Krist. Frosta av han. Irritera av han. Tyrra av han. Arga av han. Og heldur knarret hit, som sommer av tøymen øysene knarra av. Det grenja og gremja seg. Og var øyter av øyaren. Takk og lov. Nå alle disse loter hentet tøymen til 4 dømer. Og tøyre skriva til okkara formening, Thomas Jakobsen. Ser steklig til tøyna. Man kan slå av det gamle. Du er en armor. Og på hverjar endar veraldarinnar komner. Kvarsvegna let han som heldur se standa. Djeva gatur at ikkje han fattler. Ja. Hette skriva i Korintbrevnen, som det alle slev iver, særlig 4:12. Hetta stendur bara 2 kapitlar og er en gale. Ja. Og hetta skriva til okkar formening. Altså som en avværing. At vi skulle ikke gjøre det som de gjør det. Vi skulle ikke gjøre det som de gjør det. Og så sier de, ja, men vi da finnes jeg bedre sattmaler til at du nøy sattmalen. Vi kunne, altså, tvorst. Vi kunne ikke, altså, nøyen er så større, vi kunne bare gjøre hva som vi vilja til det som falt ikke helter. Og det er sånn at falt ikke ferdig av livet. Ja, det kommer hester som det der så. Dollamæren, Ferumæren, Thomas Jakobsen, Lufsens år, Saron, Betania. Det kommer hest og Linden, det kommer hester som det der så. Perdansor og vundrykja, Thomas Jakobsen, har megalen. Og til stakkars sprellande kullingar som sprellat han noen. Til det er i vandastøv. Til det er i vandastøv, og jeg må si at det er sannløygan at til må venda det kun om. Til må heldig venda det kun om og for at rønsa det kun. Det stender i Efesos 4:22. Oi heldur gjeva plass fyrir djævlunum. Vi skulle ikke gjeva plass fyrir djævlunum. Vi skulle halda han utanfyrir. Men vi gjeva plass fyrir djævlunum ta vi drekka vun, ta vi svirra okkun og øsa okkara kjøtlige gyrndir. Det gjera vi. Og at det er pura for kjærst. Lærdur alt mot liv. Varst du hva? Alkohol, her er 0. Du ganger ikke dans. Og da jeg var smadrong, og da var det enda, du fikk ikke biograf. Og det var enda østen til at det var sånn bort spøl, altså som menn blev ytterliver og alt det her. Og som menn og gamle tog selv og drukke så i hele iver, korsspel til dømes. Varst du hva? Det var ute, altså. Man var rettelig edrueligere, altså. Rettelig edrueligere som holdt. Og rettelig ordan. Rettelig bæra strammor, altså. Og det er til retta. Det er til retta. Ja. Vois mer nekrastani, og i ætlo Nudja testamentet, her som meinjøtnar hildo festivaler og det var bara luktes bara altså det lukta bara og det lukta bara som en gullkolva dansur Arons. Hvor som er det? Hvor som er det? Du kanst ikke hvor som er det? Nei. Paulus formena deg, han anminner deg om å være så og så. Jeg være alltid biande. Jeg være edru. Jeg være verken. Og jeg være høylav, rattvois. Til det som han lærer deg opp til.
og nækkar tørra mittlun som oppfører seg Arvisi en tøyr hadde fyrirskriva dem, arvisi en tøyr hadde givet dem fyrirmynd så skulle de skudja en slukkan fyrir fyrst, og avværan. Og hvis jeg ikke ville vende og sånn så det altså utormanngjøtene. Men støvane det han at slukje klottar sitta overst oppi av manngjøtene, og manngjøtene bare en evig godkalva dansande harskali, altså, godkalva dansande harskali, som fyrir ikke fyrir at drekka 2, 3, 4 gløs av vinn leier kvalt, og dansa vi konu til nastan. Og visa til, og signalera til, og læra ungdommen til, svikkaprofeter, ulvar, armar, inskrytning i Guds manighet, til kunne skrøya til kunne ut. Til kunne skrøya til kunne ut. Jeg har anka respekt for det kun. Hun null. Og ganger hatta sama fyrir sin i kjeldene, så kunne det eisne takk og ransa det kun. Jeg vil se mynter av kjeldefolk her som nastan dottna reivina. De sitter vi bor, og her bare fullt av bare vår svirrande drittjum av bornen. Kjeldefolk. Ja, det kunne det gjøre så vel, og støyta ned i helvete, og venda det kunne og være ordentlig. Og dansa dit perdans, sammen vi drittjo. Altså, det kunne bare rutta perdans ut, altså, fullkomlig ut. Fullstendig ut. Og det ikke til at jeg sier ikke til at allor dans, at man ikke overhøver ikke kan dansa overhøver, danser selv røyma. Altså, da jeg glæver, så kan jeg oppføre meg bort, altså, og i arbeidsplassen. Jeg tror alle mulige snedja danser, så du er lige flætter og flænt hvis du såst med. Jeg en fjollar, ja, og en her. Det kan det godt være. Men perdans har vi angant. Giv meg halt, og i halter vi læra meg. Han hårelvande. Han syndigur, Thomas Jakobsen. Det burde du vita. Men tog problemet til at du hever anka fetrar. Du en spirivippor som bara en spirivippor, og en spirivippor, og når du kommer på toppen her, og nå sitter du her som en spirivippor, og det som under der bare, jeg vet ikke kvært, meirer, en minne spirivippor enn to. Liv og sint. Og fyrir ikke fyrir, halde ikke nekka være sint, han ikke sint for dem. Det er livet av brøya vei. Så jeg er glad for at jeg har ikke en slugan spirivipp som det som min fetra, eller som min, ja, andalega løyara, eller andalega fetra. Jeg vil ikke kalla nekkan en fægir, men jeg vet at fetrar flertal av fægir. Men du sier anka, det stendur Matteus 23 alltid. Jeg kallar ankarna gjør til fægir. Anka. Jeg kallar ankarna gjør med fægir. Jeg sier ikke til det en gang. Men jeg kan komme være med fægir. Jeg har en fægir, han sitter i himmelen, av tronen her. Ja. Nei, vi skulle avværa. Vi skulle være edru. Vi skulle ganga av smela vennen, ikke brøya vennen. Smela vennen, til en smalt postur, og til en smale vevor, som fører til lufs. Og fa det som kan. La meg bare lese det. Matteus. Til leia morgon, og jeg vil lese 20 kapitler i Hebreerbrevnen, og så får dette hele bildjastøymer. Matteus 13:14. Genge tid inn og med tranka postre, tog vuttir postre,
og brøyer veveren som løyer til undergangs, og mangt til vere som geng innom te postret altså. Jeg tror jeg trangt postret, og mjavur veveren som løyer til løys, og fa til vere som finner han. Til en brøyer vever, og et brøyt postur som fører til undergangs. Det er brøyt postur, her det nevnt å komme inn, her er ingen godt, du gonger bare inn, og så er en brøy vever, her alt løft til en vever som fører til undergangs. Til helvedes. Ja, og til mange som ganger innom te postur, men til et trangt postur og en mjavur, altså en smelur vever, som løyer til løys, og til fa som finner han. Jeg fylgja Jesus i en smelur vever. Ja. Tar som fyllde honom att börja vid hans apostlar, tar avnokt av allt, tar för från ötlun och fyllde honom, tar jingu ikke svirrager til, tar för ikke danslegar kvöld, tar gjør det ikke, tar lærde tar morstar tar ikke. Men tar ikke at tar heta av folk, tar kunne snakka vi folk, alt folk, enda skøtjer og drittjumenn og alt møvligt, og blev der bjauar i brittlopp, så fyrir det her. Men nu kommer vi inn noe annet. I Johannes 2, brittleip i Kana, til Jesu første under, han gir vatten til Rebenasaft, Thomas Jakobsen, til en klotte, til en vannlokkelig av vittløyt, i ølvur sier kynnon, takk og vend om, og herren gjeva denne frost, og vend du ikke om, og det frest folk her i møgnjetene, og det så gærlig at vi tunne vittløy og fastlærer og kan føre en høyla møgnjøt i helvete, må herren så heldig bare drepa til, og blakka til i helvete kan det. Det får ikke vi å si. Og det det som dog jeg suttje alvor i ut i høyla, du vittløyere av tappen, så lukka fratta god bare det her setter på plass, setter på valg, visedom, røyner visedom, at det høyre sannlagan, men det herdager? Det herdager? Så blir jeg god sendt at det hans åndsjø ved en lutja, og bare kvett høtt i avdamon, blekker det en kost. Og jeg vet, altså her nytter åndsjø komme som baptister med dem her og sier til at tar kunst for tapp. Ja, han er jo flestur. Jeg hadde i grunden til tikkara stora fjall av korruption, det är fullt av skräp och tycker mitt då. Det var inte väl. Det tror jag att det har haft en tån den här MC Restorff. Anglabarren. Till regel att jävlabarren. Det är inte som kan kallas anglabar. Nej. Hade några humbok. Och så lär man allt det kristna folk i havn og rundt om i färjan att drekka. Tid som trutje brøver hava et hotell her i Aravus. Jeg legger ikke øyen til lengst han liot. Jeg legger ikke øyta. Det stender en som en stinkande skam, og det skal bare haltast fram, lukkas som godgjør det her. At det var skriva nyer til skrekk og advarsel. Skrekk og advarsel, ja, til okkara formening. Okkara firmynd, en ring stinkande firmynd. Det en ring stinkande firmynd, MC Restorff. Du stinkar. Du den kladde. Du er Aravus skankt Guds folk, halvfullt og østene vantryggvande folk, og stilla det fram her som en spott, jeg synger for fotlen folk som Jesus. Fullkomlig saltleis og klott i godt verst. Purast det. Du kan skamma det djupt og vende om. Gjev ikke en lort. Jeg gjev ikke en lort for det kun. Tors mer på handa vatan. Du kunne bare vende seg om. Johannes 2. Ja, du kunne vende deg om. Du kan det kunne. Johannes 2. Og en tredje dagen var et brittleip i Kana av Galileo, og med Jesu var her. Og vei Jesus var kattlavur, og lærersvannet hans var til brittleipsins. Og ta en vanta i voin, sier med Jesu vi han, ta jeg var ikke voin.
Jesus sier vi henne, kvinna, hva har vi å gjøre vi til? Min tøyme ikke enn kommen. Maur han sier vi tennerne, hva som helst vi han sier vi til kun, gjør det til. Og her var det 6 vanskjer ur støyne etter rønnsanar hottalei jødana, som innhilt og tvær eller tutja kannur stykje. Og Jesus sier vi tøyr fylle vanskjerene vi vattne, og tei fyllt og tei, tøyr fyllt og tei oppa tråmena. Og han sier vi tøyr øyse ur nu, og ber varslostjøren og tar bauret til. Og tar i varsloløyeren hei smakka vattne, som var gjørst voin, sier han, nei, og visste ikke hva han tar vær, men tjenerne som øste til visste, kattla i varslostjøren bruggamen, og sier vi han, hver og en medvara byrja vi sette fram godt voin, og ta og menn heva vel drutje, ta i menn heva vel drutje, ta det som verre, men to hever gømt ta gaua voin inntil nu, vi får stekke her. Hikk, Bibelen er Dal og Victor, vet du hva det sier? La meg bare lese til her. La meg bare lese til her og vise det kun. Hvordan opp ur helvete drittene her er du? Hvordan forførende? Hver en vindrykk lort enda klart i landen hever hilt hese likten opp og med Guds falske alla sørste og alt. Og til en satans likten og tar som har givet seg Bibelen kunne skøyne seg vidt om. Hitt føreska bibelfella kan skøyna seg vid sin sataniske bibel. Johannes 2:20 og Jakob Dalsa bibel. Hver med av oss setter fyrst hitt gaua vunnet fram, og ta i tøyre vorner drukner. Hitt rynkara. Hatt nekka helvetes piss. Bokstavliga. Og ta bannis ikke ta sig det. Hatt nekka. Så er Johannes 2:20 og Victor. Hver med av oss setter fram hitt gaua vojne, setter fyrst hitt gaua vojne fram og tar varne drukner. Tar sig at her. Drukner. Men det er skal vi se hva King James sier enska. Vi skulle til høyre døgnet for frønforskilt, Thomas Jakobsen. Gnudja din eier til fingrene og nøsene. Johannes 2:20 i enske King James, and saith unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk, ta i men have a well drukket. When men have well drunk. Ja, hatt vil ikke at gjøre vi til å være drukken. Hatt det hever at gjøre vi at det var drukken så negv som man vil heva. Drukken se autistan. Ta i folk hava drukken nå mykje. When men have well drunk, stendur i ensko, og i føresko stendur, ta i men hava well drukken. Jeg har drukket vel og virkelig, altså, jeg har drukket nok vi åren, til skilt er rett. Akkurat vi har sånn åren. Og hatt det til at jeg vet fra en bok til David Wilkerson, som jeg så svære høyt opp til, en bok som heter Skalende kristne. Og her skulle det ha en skralende kristen, jeg forteller dere sannløkene om bøkene som heter en skalende kristne, og en skralende kristen, skal jeg fortelle dere til at vojne i Israel, det som de kallar vojn, altså rann søvelja, tar hatt og nøkker år for vojn, men det er brukt lukka som kvart om anna. Men vojn vær egentlig til at de trakk av og de trau vojnpersona, og så savna de siropen opp i kukar, og til gømte de av en kaldumsted, og ta i det som skulle drekka. Så tog de en kuk, og støtte en den siropen ui et uilet, så hadde de vatten og en ørn uilete. Eller det blandet på i vattnet, til vattnet smakkar sitt hvis du drakst det om som alt, til det var så skite.
Men blandat den där sirupen ui, så fäkst du det som tar kalla av vin. Och det är inte örvisen en ribbenasaft. Ribbenasaft. Och folk som var intresserade i att dräcka sig skuit, eller att svirra sig, Thomas Jakobsen, att svirra sig, de hade stora, de hade här, de hade det inte hängande i kujkon, men de hade här blandat det på ena vägen, och hade det, och låt det så stand och gera ut 2 år, 3 år, 5 år, och druckit det så som svirra vin. Men det har gjort helt ut att Guds folk har gjort det. Ha? Helt ut det. Helt ut det. Vi tar avväring och Guds ord i möte vin. Jag har ena förfunnit 30 avväringar. Alltså slärde upp allt som Bibeln säger om vin. Och jag årtörsene och i samband med Noa och årtörsene och prätkaren och alla städerna. Allt som Bibeln säger om vin är avvärande. Utan tar jag Bibeln tåsar om vin symbolskt. Tåsar onkodist är det ständigt där fram till något gott. Men vi söker alltid svirrande vin för jakon. Men du ska söka för där till det är benasaft. Fullkomlig alkoholfrukt. Och här är ända så strammor att man ska inte köpa en vinflaska vid alkoholfri vin. Så jag tar du tangerat ju på att det som Satan öjer. Du ska bara låta Satan öja allt sitt skrampel och köp du en flaska av det benasaft. Ja. Och att det är att det här var möjligheten för att hålla jólafester vid glödje. Till ösne till att man hever nösne mot Egyptalandet. Man vill lujast heimen. Man är reivna vänd mot gode. Hjärsta är inte mot gode ta. Vad ska vänd heimen och reiv. Och vänd gode till ansikt. Och tack vi hansara bovon. Tack vi hansara vilja. Ger det som honom hävar. Det är inte god tätcheligt att det lägger det nu på ett heimen. Ja, men heimen ger detta, så ger vi det ösne. Nej. Du särst i öllum bröven av Paulus, och Paulus känner tar bojinar som möjligheterna var ui. Till dömes jag menar det var Efesos, här var nekvar ålämna och nekvar höjen tempel, och männen hade färdig in i höjen tempel och hade färdig vid hården och sådana. Ja, det var också en sälj och Korint, alltså. Och han visste det, att detta var nekva som bandfaltje. Och tog kommer han vid stärskon för meningen och möte hårri här point. Han vill alltså ha det fullkomligt att lägga det av och rensa sig. Och det är det som vi skulle göra. Det är inte rätt att ta i möjligheter här jólafester och så standa folk vid stora kanon av glögg. Glögg luktar av alkohol. Glögg innehåller alkohol. Vid det självtøy. Ja, men det är som maltöl. Ja, kör maltöl till helvete så östne. Maltöl luktar som öl. Maltöl är öl. Hur ska du dricka det? Ja, nu är det extremer. Nej, jag är slett extremer. Jag säger till att det som möjligheten är, det ska inte nästa heimen. Det ska vara glapp. Heimen är inte så jakon. Vi skulle vara rein. Ta i folk kommer in i Guds hus, så skal det ikke tangere heimen. Det skal ikke la i middelen. Han streimer en heimeren hever, han skal ikke la inn i møgnhøytene, når han skal korslotta vid møgnhøytene. Og så skal Guds dård, Guds kraft, Guds herlighet fylla møgnhøytene. Det skal ikke næsta. Det skal ikke næsta. Og vita det til vita det jo, at og i gjerningen av apostlene tar i vekingen i veri her point. 3000 blev frelst og døpt, første kutsun og ditten datten, og det hendte under sånn ekka. De som var utanför, de ett av oss til høyla av. Tar du ikke ferdig høsla? Tar du ikke ferdig høsla vidt deg? De ett av oss deg? Ja, men ta i det vera.
alltså han ötten var en respekt, alltså de fular hörde du Peter tala ett år med döj och här blev en halter med grötter alltså när som jag sitter bitta vid det när här fackre det 8 år han blev grötter och såna akkurat som ta Jesus Jack här för stottar hus igen nu han såna folk blir akkurat lika som han förstår det inte Tøyr livdu ikkje som heimuren. Nokte at leva som heimuren. Nokte at hitje etter X-faktor. Nokte at færa til a brittleip her som perdanser og drittjeskaper her som voinstendra borren. Ok, det sistnabad og her som det så har jeg sitte måltøyne og så bara tidsi jakkan og færjast det så jeg har ikke gjør det her heldur vera bara falkallig bara røysam bara si ikke en gang takka for meg jeg har ikke takka fyrir jeg lukka takk i hånden og brukka om brorene og jeg er ferdig til hus nu gjør så vel altså det bara simpelt enn hvis jeg har anstigt fyrir lort noen så kunne det godt få å føle det og det anstigtelig skrepa og skulle det øydes for å være kristen og annakort mennesker kristi her i Brittleipnon og her voineflyter og de gjør seg klart for til perdans så hei pikk og glaset og brøla den i jord og blir det vendt om og jeg kunne gå få den bare koppa på åren og stå en jiklar her jeg kunne få den bare tramp opp lansere og fyllansere trøllmannsloter sunter og bokan av og så halda det med over svekkan. Tid skutt på ut i høyden noen. Tid fyllt ja ærene! Tid avgoda dyrskarar. Tid fyrna bare et og drekke og spela. Og tid avgoda dyrskarar. Han sier det her. Og fyrir grunn tutjo. Og jeg heldur veri tid avgoda dyrskarar. Som det den skriva. Det røystes opp. Leta auto drukko. Og røystes opp for å spela. Den fører festivalast. Og jeg heldur veri tid avgoda dyrskarar som var sommer av tøymon, som det stendt skriva. Folk settes nyer at et og drekka og røystes opp for å spela. Det avgoda dyrskan. Og det nasta, det hår. Ja, varst du kvoi? Thomas Jakobsen? Skal si der. Til tog jeg til som det autodrukko til var vån og champagne og alt anna satans piss som to blastemplar og lærer tunna kullingar at drekka tunna ulvor eller ikke oi hvordan smøylandet du gal og hvordan til søgnlatande av almyndelige fyttur tunna ulvor du suttja det for tann ulv du erst, og nøytur til at avværa land og folk i møtet der. Flutje fra ulven. Han satan hjertan. Og så ser man til, jeg har sett oi, altså, mer enn hva det har vi tålt til å suttje på. Det til at nastan rævlig nek, av oss her som pinsar som skulle øydes for å være frelst innenfor pinsanar de en oppblåst bløra nøkker år og så færa de etter høttunen ut og i alla rævligaste synd ja og så kommer de opp atter og så færa de etter høttunen og i alla rævligaste synd og hans svingningarna jo kanskje börja vi 3 år oppater, 3 år nere, 3 år oppater. Og det som det bare enda vi til at det blir bare mer og mer og en samme rørt suppa. Og så det bare at du øtast vi. Men det her var det størst mulig alt det her. At det humanisser. Det her var en falskan anta. Det kan også blabbre tungen og alt det her.
det ikke tegn om nekka som helst. Mormoner blabber tungen. Det kunne ha en djevel som blabber tungen ut av mun. Det kunne det godt. Mormoner har ikke heilig anta. Pregg vi om at du har heilig anta til at du er sannur og hever rett av godslære. Vi kjenner at Jesus Kristus god, at han ikke skapte, sier han skapte, så er han djevel. Så er han fastlærende djevel. Jeg må si kvart verst. Ja. Jesus er ikke skapte, han er god. Sier du at han skapte, så er det ikke vi Jesus er gjerra. Du er en falsk han Jesus. Nå, det er jo allmyntelig sløymet at tog vi liv i, det må jeg si, altså. Jo allmyntelig. Og jeg vet at jeg samler ikke vinner vi at ned. Men det er helt underlig, det oi ødlund. Det er at folk begynner å komme til meg og sier, ja, lustig etter, i øynevittar, så er det en dans som heter Trønsla sigast. Takk for at du sier det som det er. Det er, ja, og det er jo allmyntlig snedig til at de aller fleste av dem er baptister. Og de har jo flankt av kanskje mer enn kan annan. Men det sier meg bare til at de må være, og i middelen de sanneste som er i landet, de tåler en flankjo. Og åpenbart, kanskje de fleste av dem takker vi rett la inngåsene, jeg vet ikke. Råkne vitt du. Nå er det øyne jeg knapt leser så ikke smøylande fjes, vinket til min sort. Jeg ble klakker, hva er det her? Og så nakka. Samma djev tog, tror ikke mye gjøre. Det skal det ikke. Det er at man lever rundt. Ja, og på Guds år har det sett fram til en avværing. For jeg vil ikke skulle falle i samme grøvene som teg. Og falle vi i samme grøvene som teg. Er vi færre fra Guds åtta. Som Guds folk. Jeg snakker slett ikke om disse tingene som en ved til frelse. Jeg snakker om hvordan vi øye at livet som Guds frelsta folk. Som er og frelst. Er nøye vi trygg utan gjerningar. Men vi er frelst til gauar gjerningar. Som god framan undan hev lagt til rattes. Er vi skulle legge kon øyna vid tøymon. Efesus 2:8-12. Ja. Jeg har jo altså et glas av sodavatten ta i snatje. Når jeg over tåst hit rønnsedekon, det er det eneste som jeg vil sige, endamal som er ikke at knusa og endamal er ikke knusa folk nyer, la meg sige til. Det er ikke knusa folk nyer, men det er knusa liggende nyer, og fullarøyder, og jeg får altså ikke for at nevna Ulvar sier ikke ved navnet, tror jeg at de må vite hvor det er, og de må virkelig reastår og renna fra dem. Det er ikke spett jo. Ja. Paulus han nevner folk ved navnet feratna fer og i ørenkvaring brev og i brøven sønnen. Ja, 3 akvarium. Han gjør det ganske 4-5 fer nevner menn ved navnet. Sommer av dem var langt frafallende farne ut, men sommer sa ut, oi, manngjøtene her som han skriver i til. Det må jeg for hitt en arre på omkring her tog. Og prekva til bedre fyrdekon. Men, ja,
Att det här vad var det snackade om? Nej, vi skulle ha godsökta, ja. Vi må ha godsökta. Och rannsakon. Det må vi göra. Simpelt henne alltså. Och ja. Katlan Jeremia, lam lukka teka til bare holdt stort. Nå til at øyne jeg norsk vidt av fyrt, det var av jævlen 96. Nå jævlen 96 det var. Jeg taler inn i Visjøsesna Glivron. Jeg har en bådskap ut fra Jeremia, men så 20 minutter åren skulle opp, så kom Herrens ant i meg og rettelig temmelig alvorlig. Altså, Katlan Jeremia ble min Katlan. Og akkurat det som Gud sier ved Jeremia, at reis du etter folk, så skal jeg gjøre til bengnan, og fullarhøyt jeg skal gjøre til bengnan. Jeg gjør det til en kåparmur, og en vudger den sted, og jeg møter alle folkene, og du skal tale det som jeg sier, vet du. Og jeg ble, altså, du varst, det kom inn i meg. Og jeg førte opp, så jeg visste, det var første fyrir flangt nekran av, jeg visste ting som var dundrande, korrupt og i møgnhøytene. Og jeg fyrir første fyrir løyvene. Jeg har jo vært en humanistlig karismatiker. Ljøsareier, utlentur. Det varst. Men for det første fyrir tok jeg køyrelig hånd og flangte Guds møgnhøyt av. Vi rattløying. Hette her stinkare Guds nøs, hette skulle det djevast vi. Og det var talan som her. Altså hun var lenk, og hun var skrutjande, hun var øylande. Og folk sa det bløyk, og folk kom affæren, altså. Purast da. Aldri løyvene seg. Ja. Takk om til en øyme. Og la takk om så lese Katlan Jeremia. Og så skal du sutja til ikke alt bæra. Sukersøt lyfter Thomas Jakobsen. Høyr her til klotte. Jeg har altså ångar respekt for deg. Jeg kallte en klotte. Men som løya Guds folk ut i drukk og hår og spel og guldkolvadans, da kunne vente seg om, da skulle kalla svikaprofeter av munne munne. Åttan himpr. Ja. Fra vers 6, Jeremia 8 og utetter. But the Lord said unto me, say not, I am a child, for thou shalt go to all that I send thee, and whatsoever I command thee, thou shalt speak. Be not afraid of their faces, vær da som var tog hatta, vær ikke radde for dere fjesun, for I am with thee to deliver thee, saith the Lord. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and the Lord said unto me, behold, I have put my words in thy mouth. Så sier han, hei til det som vi vil komme til. See, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms. Sars du? Jeg har sett deg iver som profeter. Ja, men altså, kongene ikke iver? Prinsene og alle tar prestene, tar ikke iver? Jo, fra menneskene så jo. Men fra Guds så jo, så var Jeremia iver. Sjalt hadde blekka han ned i en brunn. Jeg tror ikke han mannar. Tvær ikke han mannar. Han måtte døy. Og som det har vært fangslet nå, han var iver. Fra Guds så jo, så var han iver. Og så sier han, to root out, a slut upp for out, and to pull down, a tå nyer, and to destroy, og til at øyeletja, and to throw down, at tvoita nyer, så sier han, to build and to plant. Her då root up, pull down, destroy, throw down, til fyra øyeletjande elementer,
Så säger han, to build and to plant. Och bygga och sätta ner till att planta. Ja. Dubbelt snägg nybrötande som uppbyggande. Och att det allir det ser profeterna i Amerika till sucha sittande vid stålens möjle och prinsaklävon och allt det här och snacka om flydmärtikara pengar. Och här är nu är vi kommit in 2013. What you see, brother, och blah blah blah. Oh, this is going to be a great year. Humbug. God kommer slå där kallt där. Och köra där av heisen, tack och lov, att det inskrittner ormar. Atler samler. Kenneth Copeland och Joel Austin, Rick Warren och Evich. Som då neggvärjus när som lukka lite där att du tar vill inte nämna, men tar som du hatta. Tar nämnde åttan himpra vi. Jag vant inte så där himlen. Så lukka mycket kaffe undertöv just. God säger att du sysslade tog kom folk att ge under. Och nu så inte har det alltid gjort. Och när Jesus tog fanns folk som gjorde under vid hans namn men som inte var av honom alltså. Men tar skulle inte för dem något gavel. Tar skulle inte för dem något gavel. Ja. Börja. Ja. Så han sätter han över all landen. Att han kom till mig. Och jag kan inte backa från det. Och Herren säger då att han säger vem i en privaten år är för att döma kongarna ut av tofton. Är för att döma imsa kongar runt om. Är för att döma imsa. Och så säger han i samband med kattlarna som jag finner att det kommer att gänga 15 år. Alltså det kommer lite dväl i 15 år. Det kommer att gänga upp. Du kommer att vara morla minne. Du kommer att gänga ois ner. Nu var det broderia lutsen runt om det, men i suget nu han säger att det kommer att gänga 15 år. Och 15 år för att ha Jaulen 56 till är 2011. Och 2011 börjar jag att bröla in i ett apparat här. Akkurat 15 år. Ta sig att i skala. Jag för till Danmarkar om höst 2020. Och jag och Tony Møllerskov kort i mars in i Tyskaland. Och här köpte jag ett apparat här nere i Tyskaland. Och så kom jag hem efter och började bröla ut. Och jag är inte given än. Jag har flankt det nu och i 3 år. Och hemma så jag hon fotlav tycker förmening. Och det är så dundrande bruk för dig. Alltså tycker jag bara att jag lust sätter bara ner lust att allt och bara skvätt tycker man sitter i en hela månad ut i 8 lusta. Och du gott av det. Du är så dundrande gott av det gamla Thomas Jakobsen. Och tøyner luknande kullingar. Sprällande kullingar. Japp. Nå, jeg legger til mærkes, jeg vil det kun godt. Jeg vil ikke Thomas Jakobsen sa øyledging eller nekka. Jeg vil at han skal få Guds rødt i hjertet. Jeg vil at han skal eimutja seg under Guds hånd. Jeg vil at Gud skal halda sina hånd og i møte honom, stande møte honom som han ser fortjente, inntil han smelter som vatten og bløyver sannur inn i hjertekulene. Ta kan God røysa han opp atter. Og stender han her som er stolt bost. Ma God så djevun og frost til bøybelst. Det er ikke bøybelst, det snakker om altså. Det her var Jezabels anta. Ma God så behandla det så som han handla i Jezabel. De forfører Guds folk til at eta skorgode offerkjøtt, akkurat som Aron. Drøyva hår, akkurat som Aron. At det er Jezabels ante. De lærer Guds folk at brøta Guds på og at halda til at anka fylgjer fær. De fær vust fylgjer. De fikk fylgjer for møgnjøtnar ut i oppenberingsene. Kapittel 2 i 3.
De som levde og i medvidere synd og ble vivet høy, Herren gav dem noen frost, vendte de seg om, så kom han at drepa deg. De hans angel vil lukke i hånd. Takk og lov. Jeg sier takk og lov, altså kjem det her til, at en euratvisur klodde og svika profeter, her finnes alt av vita, og han stender enn og vittlar Guds folk. Ja, så må det bare feie i en grønns, og jeg sier til en grønns som Herren hever, jeg ikke god, men jeg kjenner Guds prinsipper og dømer. Han dømte Jezabel til en tøyaffæren. Hvis hun ikke venter om, altså, det sier søvann han ikke om. Venter hun ikke om, så kommer han drepe henne. Det er det som han sier. Og det er galtande for høan og lovan i øtlen landene. Særlig Guds folk, til Guds dømer byrjar vi Guds folk. Det vet jeg det vel av. Det vil høre å lese på Bibelen. Det var ikke som det gjør. Det er visst virkelig større enn i oi. La meg så lese fra vers 16 og Jeremia 8. Nu er ferdig i tøyma. Altså jeg snakker en tøyma 8 minutter til for negv. Thou therefore gird up thy loins and arise, and speak unto them all that I command thee. Be not dismayed at their faces, lest I confound thee before them. Altså ikke vera for fjamskaver for tar anliten. Ikke blå to med tvorst. Ikke missa to anlit for tøymon. Nei. Du skal hava et løv og anlit, Jeremia. Du hever rett. Du vorst av alt du hever rett. Du vorst. Du kjenner Guds år tverstur i jøknun. Du skal standa vid Guds år og øttast han og ankan man. Det er det som Gud sier vi Jeremia. Det er det som Gud du giver meg, så det fløyter etter ui. For behold, I have made thee this day a defensed city. Du så jeg har gjort til henda det til en vudgjert sted. En vudgjert staver til en staver som hever tjukkan stegar med ur flere meter høyt. Du slipper ikke noe igjen. Til det som God har gjort Jeremia til. God har gjort det. Og han ikke vann av Jeremia. Det kunne gjøre for tre. Det kunne stand under møte, det kunne mot under møte, og kattla han alt møte, og enda blekk han i fangsel. Det vika jo ikke det som han har sagt. Han var en god smøver. And an iron pillar, og en jatten solo. And brazen walls against the whole land. Og kåpar murar mot jatten landen. Jatten landen. Og så sier han, against the kings of Judah, mot de kongen av Judah. Kai Le Johansen og Hei Mortensen, kongen i Sodom og Gomorra. Det er ja. Kongen i landen og kongen i høvstaden. Jeg stand ikke noe møt. Jeg flansjer ikke noe av. Jeg anmynter ikke noe. Jeg sier ikke noe feiler. Men lukka som Jeremia, så gjer jeg ikke noe åndjas. Møter jeg Kaleo etter gøtene, ja, så er det bare en mævur. Og en sintarlig mævur. Og et vesaligt menneske. Og et vittløyt, satansbad, som bare gonger her, altså. Ja. Ja. Så ikke hakker på han enn en annan. Tog at man skal lære seg sutt på mennesker som mennesker. God sette Jeremia at sia falskjen om sannløykan, ja. Så sier han, against the princes thereof, mot the prince som tess, Ødelandstørnum, against the priest thereof, Jekvann Frøyriksson og Ødelands er dansande prestum, Ødelands er harkalie, and against the people of the whole land, Ødelandtikkens lusta. Altså, heldet du det virkelig å være Jeremia, stakkalinn? Nå, jeg har fortalt det til god gammal, jeg har fortalt det alt før. God gammal til. Og herfra har vi et her. Hette er mot innsettingar dokument. Det er Jeremia 8.
Vi mujande mun flangigar tennast du. Flangigar tennast du. Ja, men varst ikke det profeter bare okka og bytje opp og bare kittla? Varst ikke det? Det har vi hørt til om pinsalort den der sagt. Det er fullstendig avvitande. Det er fullstendig avvitande. Tog at i 4 Korinth 14 4 stendur han som talar og en avkjendare tunko oppbygger seg sjálvan, men han som profeterar oppbygger kyrkna i divers tro om skilta. Men han som profeterar talar for månen til oppbyggingar, til formeningar og til okkanar. Sagt du? Oppbyggingar og til formeningar og til okkanar. Okay, du kan si at det er ikke så flangjande som tætja Jeremia. Ja, la færra. Men her stendur til formeningar. At det er ikke alt bare okkan. Du kan ikke bare okka. Og der stendur i 4 Tessalonikerbrev. Mer damer skal bare sitere etter høtten ikke av det rett. Jeg må gjøre det kunne ordentlig. Det stendur i Søytna Tessalonikerbrevet 3:5. Søytna Tess. Nå på igjen hva det? Nu må jeg finne det. Gå Jesus, hjelp meg å finne det i Jesu navn. Det er at her vi skulle okka til møtluttlo og anminna til av flutjalio. Anminna til av flutjalio. Vi skulle anminna til av flutjalio. Titt. Vi skulle anminna til av flutjalio i Jesu navn. Og Paulus sier ved Titus sånn ved Titus Titus 2:5 These things speak and exhort and rebuke with all authority. Harsta vi ætlum myndelaga. Så det tar an på hvor du erst i andan. Det tar an på hva du har finnet fra gode. Det er det som er. Og han sier vi Timotheus at tar som synda skal du avtala med en öll høyra. Men att höra. Det vill säga att värda folk här som var i manjötne som var i manjötne men de visste att de var men de hade finns det hårt för men du sa bara att när de blev bara vi alla vi sig lösa. Alltså här blev vi att dricka och här så blev vi att vara Eurat voice has blue vi has her runs så slett ikke til livet sind alt vid auto og tær må ikke slippe at ulma tær må slippe at du måste ikke signalera til for alle mønjøtene at hatta gongu bara hatta vil holdt to her stendur her som hadde jo mønjøtene to vorsta alt vid at has liva saman outgift og i ara voice. Här ser vi skojt just på men te her morgon och det skulle ödas för att vara limer i månaden vi öder för att vara flest i månaden så färst du upp och avtalar synderna men allt höra
Men alt høyre. Og som du sagt, at Paulus han får enda ikke fyrir at vi først, jeg nevner nøvn. Det gjør han altså. Hymenaeus og Philetus og ærer. Ja. Ja. Til nemlig at her tid. Og man må være rattvendur og godsøttande. Auhyklarskur. Til hva man må være. Til akkurat hva man må være. Altså. Ja. Ja. Tar som synda skal du avtale med en atler høyre. Og Jesu navn. Nei. Flee also youthful lusts. Sånn at Timotheus 2:22. Flee also youthful lusts. Sånn at Timotheus 2:22. Flutja òsni ungdomsliga lister. Flutja ungdomsliga lister. Thomas Jakobsen. Og alle de spredande kullingar er så i havnene. Flutja ungdomsliga lister. Skulle flutja fra ungdomsliga lister. Hva det er til? Ja, vorst du ikke. Du ikke hoksa. Det er svirre. Og det er perdansor. Det er håraroi. Siløyse. Flutja fra tøy. Flutja fra tøy. Men fylg rattvise. Rattvise. Hva er det for nekka? Ja, til Thomas ikke lærte kun. Til Linden helst ikke lærte kun. Du kunne bare takk og vente om. Folk vet ikke hva ting er langer, altså. Trygg, velvilt, fri, vi tar med som kattla og herran, utrøyne røyne hjärsta. Men faviskutar og avlardar spurningar skudja, vitande jeg tar alla strujer. Ja. Halleluja. Nå er jeg med handels morgen. Jeg får kjøpe meg brei og sånn akkurat. Så får jeg sette meg rattles og 20 suger i det. Er man ja, hikk. Titus 3:20. Titus 3:20. Titus 3:20. Ikke Titus, men Titus 3:20. Og en mann som er en renglærare etter henne først og er avværing avvis. Avvis, vitande at han som er slukur er renkvarkur. Hva er det til å være renkvarkur til? At være øvotur, altså. Det som vender opp. Det er akkurat hva det gjør. Det kallar ratt renkt og renkt ratt. Det er hva det gjør at det kan klottar. Og syndar, han syndar. Sjálvan det gjør han til. Ein pastorur syndar tar han stendur og sier og voiser til fyrir som mannhøyt. Jeg kan godt rekke å dansa. Han løyer alt ut av brøyaveien og i helvete. Verande dømfelter av seg sjálvun. Han har dømt seg sjálvan. Jeg er jo engang dømt. Han har dømt seg sjálvan. Han som gjør slukt. Vi sutja det. Vi sutja det. Det er det som er. Vi må ha sutjandi eier tid. Vi må ha sutjandi eier. Jeg tror jeg fann ikke at det er at jeg som synda skal avtale med en ødel høyre. Jeg slett ikke vil jeg ha funnet det. Så er det en dansedass. Nu ble jeg atter jøkken Timotheus. Det er ikke alltid at jeg vet hva ting standa, men jeg vet at jeg har farva det. Jeg ble jeg jøkken med enske King James. Og jeg skal hava det. Altså, jeg skal hava det. Det her er 8, som jeg skal nevne, det er 4 Timotheus 5:23. Det kom ikke til Janne. Det er mye så trøtjen i nekk for høyter.
4 Timotheus 5:23 og Jesu navn. Drekk ikke langur vatn, men bruka eit sindur av vøyne fyrir meg at hun søk og fyrir tunnar tøyo og verskir, Thomas Jakobsen. Drekk ikke langur vatn, men bruka eit sindur. Bruka eit sindur av vøyne fyrir meg at hun søk. Helt nakka forstand. Hva brukar han så vøyne til? Han brukar det som medisin. Og Paulus sier ikke vi han, drekk bare nok, altså. Drekk han en flaske av vin om dagen. Han sier bruka, og et sintur er vine, for meg at hun søk, og tunnar tøyo og versker. Og tunnar tøyo og vajkløkar. Men legger øysene mest til hva han sier, jeg byrja vi, drekk ikke langur berskvatt. Det vil si at Timotheus drakk ikke vin, og det visste Paulus av. Paulus visste til at Timotheus drakk bare vatten. Altså kunne Timotheus ikke drekka vin? Drunker det ikke alt vin? Er ikke det som alle sier klatta når jeg gøt og han vil åkne gjerra? Jo, det var ikke det vil åkne gjerra, men tar nekker helvetes legnarar. Ta jeg sier helvetes, så bannes det ikke. Jeg sier tar er oppur helvete, tar høyre høyme her, og vender deg ikke om, så færa der her. Og tar vittløy av Guds folk, og at jeg vil rive mun deg av kropp, altså. At jeg slipper vittløy av alt mot førja land. Jeg elsker det kun. Timotheus drakk best vatten. Og det kan du tryggva til Paulus Øystengjørst. For at vi er Timotheus, han var sonur Paulus er i andan. Paulus kallar han sonen til Timotheus. Han sier den 34 for Timotheus er brøvnen. Men elskar i sonur. Hva er han last alt det der? Paulus sier det vi han skulle fylse seg etter alt det som han ser du veist, Johan, det skulle han gjøre. Timotheus drakk best vatt. Det kan du lukka tryggva Paulus Øysten i gjørst. Etla tar han finnes sinter av ribena sirop nere i vattnet og rørst det her. Men tar han sier her, bruka sinter av vøyne for meg at hun søk, så det skyldigt og eise at det vøyne som han tåser om her, det svirra vøyne til alkoholvøyne. Men det skulle han bruka som medisin for bøtjen, det var sjukur med han. Og det skulle han drekka bare et sinter, et løyte sinter og et glas. Jeg må takka til her hva det ringer bøtjen, jeg må takka til her, at det hjelper meg for meg han. Til det som Paulus sier vi han her. Det modigt for jeg forstanda. Og minst til at i Johannes 2:20 sier King James, Guds bøybel, hun sier til at «Tøye menn heva vel drutje». Jesus var ikke her og en brittleipi her som alt la halv avdått, drøyv hår og alt. Og han sier, det har han ikke vært nå, og jeg må for å gjøre dem med møyre, så her må alt bare, altså, lett jeg bare få møyre, lett jeg bare, dette av, altså. Vet du kvært? Hatt ikke Jesus. Og det lært at hatt Jesus, så det lært for kjærst. Så har det lurt etter ulvun, svikarprofeten og seierskinnen. Ja, nu har det så finnes det avdukka her. Av en mann som ikke øttast der. Altså, jeg vil da ikke ilt, jeg vil da skulle rønsa seg og vende om. Hatt det så kommet fram og sagt om skilta. Og sagt, jeg har purast at ikke for kjærst, nu sutt jeg det rett. Ja, ma god, så var signa der opp til himmels, altså. Og djeva dem om Guds verje og Guds signing og Guds bil og alt godt. Og gjør den i øysene. Men vilja der det ikke. Ja, titta av horska det så. Hvordan så bygge for det? Det har vi det torst. Jeg tror ikke endre tekka det. Det ble for irriteret over det. Ja, så nu høyre dette sindra av rattar til for søren at det tog på. Sånne klottar av skaper som landen, det skal løytas lunch etter. Tog ikke av sted. Jeg har lenge siden se alt. I øyøsene er en pappa som ufattelig vitande,
Og han øste alt ned i røyme, eller gav meg alt sutt, at drekka, i nottrabor, at man nottrabor, og i tøyma vis kvart kvöld, og vi kvart en halvan sunnet det, og vi fikk alt til retta å vite, han voit øyna øylerikvo, og hevda rett altså, det vi så finnes ikke, men så det til at man kan ikke være bare en spirvittprogram av pappa sin alt liv, det er ikke til altså, det er ikke til. Ja. Nå, jeg har sagt det meste nå, men søren, ja, det 4 Timotheus 5:20. Tar som synda, harsta framme for i ötlun, øysene med øttast. Og det gonger fram fra sånne årene her, at tar som synda, harsta framme for i ötlun, at øysene med øttast. Det vil si at de som i møgnjøyden som liv i synd, du skal harsta de som synda, tøy som synda. Han sier ikke han skal bare avduga tale med det synden som tøyre bonner av, han sier han skal harsta tøy som synda, med han øll høyra, framme for i øllun, ikke gjør det løgnlige, tøy som synda, harsta framme for i øllun. Altså harsta tøy som synda framme for i øllun. Lett det være med en øll høyra da. Høyre det der? Jeg tror sier at baptistene burde harsta darwinistene inn i gøtto framfor ætlun. Her er det ikke noe til å gjøre det inn i gøtto. Ja, røyser det så opp her sore og i Ebenezer. Eller Nicodemusen tar høyrelig hånd og flanter av hvis det kan det vise seg og i tykkere særlig. Sitter du ta og helder munnen sammen, så er du en klotter. Og lett så bare være ved at kalldømme med, eller avtale med for at det var være forstøyvor. Hvis du ikke har nækket til å gjøre nækket som helst, så kan du behalde munnkallen. Tar som synda, harsta framme for øtlun, at øysene med øttast. Fyri at øysene med øttast. Øttast kvært synda. Han akkurat som altså Guds møgnet som en familie. Vi Guds familie. Og ta i øyt baden har vi gjort okkur rævelitt, så kan det godt være flankt fram for øtlun. Det forstår det fyrr. Og i kom luttle skolen og i bygden og i fargen. Jeg var anker av halva av tørra mittlun. Ja, så kunne det stande skammelt krok med alt sau og 20 minutter og skamma seg av og komme så atter herfra og omkant gjøre det atter. Det vil si at de som hadde gjort det samme men ikke ble refsag, de fikk også i øtta og en gauan øtta. Hatt rett. Hatt ikke ønskaper. Til dette humanistisk kavrotna jaunavar marxistiska samfellet som vi har lært om det. Dette halv marxistisk til dette. Darwinistisk og marxistisk og satanist gjør vi en fleifugant lost i alt dette samfellet. Altså jeg sier en fleifugant lost. Altså jeg gjør en svird altså til for kjerst. Vi får en borst fra det ratta. Folk godleise det. Angan godt søtta. Men så kunne det gjøre seg så fritt og så mjuk og alt. Det er falskt. Det falskt, altså. Det er ikke sanne vinner ut av den, altså. Det venter seg vi og så næste løtene så skrer det sunter sånn akka. Det er det som det gjør. Jeg vet det godt. 17. Timotheus 2, 16-16. Her stendur. Men skudja vanhøylagt og fafongt skvaldur. Du tar vilja vaksa et møyre av godliløyka. Skudja vanhøylagt og fafongt skvaldur. Du tar vilja vaksa et møyre av godliløyka.
Og årtarra vil eta en som gjør en kolebranter. Av kvarjon Hymenaeus og Philetus. Arne Zakariasen og hans lykar. Det farfangskvaltur, det vekser at møyre av god til lykka, og det skal bli skutja, og årtarra eta som en kolebranter. Det hadde nemlig ikke kreft i gamle døven. Det kjente ikke til det. En kolebrand, det rett av tøyingen av sånne årene, det er alle viktig å si kreft, det kan tenne svans. Så sier han, av kvarjon Hymenaeus og Philetus. Han nevner der vid navnet. Ta våre fastlærere og i møgnjøytene. Han avduka der, han sier ikke bare til, at det er så avheppet til sommer som får lære til her, og passe på at her. Så hei donga makt, så hei det ikke, du skal skjere deg av. Og nevne der vid navnet, kalldømmer der, sier til at de kunne vente seg om. Og at når det her vente seg om, så kunne de sitte og attesta bonche, og i 20 år, og halte munnen sammen av seg, ikke hava løyve til at sier et år, de kunne læres fra pinkebadna støye. Så sier han i vers 18, vi vujtjande sannløyganen færne skøyver. Arne Zakariasen færne skøyver. Vi vujtjande sannløyganen. Han tror Darwin og Satan, og han avnokta god. Så kan han etta lost. Sier han det at opprøsningen omligen langko, og velst kall til trunna til sommen. Sagt du, det avnokta av grunnleggjande sannløygar i skriftene. Grundleggjande. Det er avnokta av opprøsninga. Det er så alvorligt. Da måste du nevne det vid navnet. Og avvære alle kristne, avvære alle Jesus Kristus sier, og møte tog at vi det kvært, ikke tryggvasen her. God har skapt himmel og jord på 6 dager. Han har skapt alt på 6 dager. Og så kvulti han kjenta. Jesus sier i Matteus 9, her det ikke lyse at han som i byrjan skapte til mann og kvinne, og til skapte han og satt av deg. Det utlukkar en gap-teori, det utlukkar til teorien at hver dæver millioner av oss av arden, hver dæver ein dæver. Det sier skriften også, første dæver. Rabbinere og jødiske skriftlærde som leser skriften av hebraisk, tar sier at det framgångur og innenfor tørre mal, altså, det har vært skilt pura grått, hatt det 24 timer der. God skapte allheimen for omlag 6.000 år siden, og på 6 dager teget av livet, Arne Zakariasen. Du kan vente om, og tid totalt kastrera inn i gøtto, jeg vet at det er aravus, det er fullkomelig kastrera her inne. Det kunne vente om, og Philadelphia gøtto. Og skammet du kunne ha for å ha talt dette, de må kaste den her hunden ut, ja, og venter han om, så kan han sitte attest på en 20 år. Men den er ikke om, så skal han ut. Og då er det ikke sånn at ja, så er det bare, så er det ikke hos mannhøyt. Gjør så vel, bye bye. Bye bye. Sier Johannes og brev. Nå til tall. Jeg skriver i kyrkjene, men det er jo trefes. Og med var i mannhøyten, sier du? Det er jo trefes. Hvor elskar at jeg var henne fremst og støv og tarra mittlån? Han har sett seg sjálvan som en hakstan her bort. Han elskar at jeg var fremst og støvna, men han var ikke av sånn til. Teker ikke mot i okkur, han tar ikke mot i apostlen. Kvarsvegna, om jeg kommer, jeg vil minnes gjerer hans her som han gjer, pratande mot i okkur, vi illvilja som en åren. Og ikke nøkter her vi, og jeg heldur sjálfur teker han mot brøren, og noktar heim som viltu,
og kastar tøyr ut ur kyrkjen. Tar som ikke vilja teka med det Guds apostlon. Sagt du hvordan enda vent hatt det Hadde venta høtte. At det en auratviser som risen opp, hever pressa seg sjalvan opp til her som han slett gjør vera. Og han blekka rattvis folk ut for å teka med apostlen. Sagt du, hatt korrupsjon. Hatt korrupsjon. Og så kunne folk si om meg, ja, men jeg tror ikke røst til sjalvan opp. Nei, det har vi ikke. Jeg har vi ikke. God gammal Jeremias kallan, han sier til at man genga 15 år, og det gengur 15 år, fra 56 til 2011. Jeg synes ikke det er 18 år. Knapt ble gonget opp for meg, at det er ikke opp for meg jar, at det er sann år, det er 15 år. Nu skiljer hva God snakkar om. Tog gjør meg det samme hva hver sier oss. Det lukker meg ikke. Og avvirker du kunne ikke ta for kjærsta veien. Jeg avduker ikke, jeg taler ikke med det rettvisende mannen, jeg taler ikke med det godelige mannen, jeg elsker godelige menn. Jeg elsker godelige menn. Og godelige folk. Men jeg har anstikt for det ulven og sier ikke noe. Demetrius og Diotrefes og Hymenaeus og Philetus og slutjer. Så sier han, hatt elskar jeg, fylg ikke tog som ilt. Ikke fylgja sånn her. Han tar lære tog ilt. Ikke fylgja tog. Men tog som godt, han sier det på at han har fylgja tog skiljer man på tamatan. Han og gjer godt av gode, men han og gjer ilt, det er ikke seg godt, Thomas Jakobsen. Blastemplar sint og løyer ånder ut i sint og snakkar bare om nei. Så nevner han en annan. Demetrius hever gaua fragrøying av ödlun mannen og av sannløykan og sjálfun. Hva skal for det er? Det er heilig anden. Han er sannløyken. Ande sannløykans. Anden er sannløykens, den som skriver Johans av Braunum. Av sannløykan og sjálfun. Det vil si at ta henne i samfunnet heilig andan, ta bær anden hon vittnesbord, hatt han gaua med oss. Ja, og vi vet også en djeva fragrøying, og vi vet at fragrøying okkar er sånn. Sutja ditt. Tar nevna nøvn. Tar nevna tar ønto, tar nevna tar gau. Paulus. Så det Jesus sjálfur. Oppristne Jesus. Og vi brevet så innom til møgnjøytene til Thyatira. Det er velkjente brevet som er måtte enn til fangslefyren. Måtte. Men åpenbart så har det så mye skilje med til åren i enn, at det er løt å ta ikke genka. Åpenberingen 2:18. Og engelen tja kyrkjen i Thyatira skriva, hesa loter sier sånner Guds, hver i hever eier sunn loik og en lov av elte, og føtter hans er loikir foinum kåpare, er vaitverktøyne og velvild, og tænastu, og tryggf, og talme og tøyna, og verktøyne. Og henne sørstu at vera fløyre enn henne fyrstu. Hauast hetta, hever nekra få loter med det der. Jeg tog at du løyverst hesse kvinnene, Jezebel. Heldig du, altså det lukka mykje om hun Jezebel ikke. Hadde tilfeldigvis øyder om Jezebel i Gamla Testamentet, som hei den samme andan her. Her er vi vært et kvinneskjepelse, et asenevner kvinne, og en heks har vi vært her, og i mannhøytene. Og mannhøytene tar inn og finner etter brevet fra Jesu munne, Jøgnen, apostelen Johannes, båre vi omkring tænare, tilsøyn til jeg var lyset da, til jeg var vita, hatt er hon, og hatt er hon, Jesus hever nakket møte i henne, oi, og han er nakket møte i okkur for å tåle henne. Jesus hever nakket møte til svikaprofeten, Dolamannen og Feremannen og Thomas og hva var det?
Arne Zachariasen, han har nekka alvorligt mot tøymon, men han har jo så sannelig også nekka mot tikkun. Hvis de tåla der, jeg tål der ikke. Som kallar seg sjálv en profet inno. Hon kallar seg sjálv en profet inno. Ja, du løyverst hese kvinne Jezebel som kallar seg sjálv en profet inno, at læra. Og at tøla tænare munar, er frem i hårdom. Og at eta loter offrajar skur godum. Og her det til at Paulus sier til han kunne godt eta kvart som helst, det gjør det jo ikke, til han åta bare som kjøtt, men han ville ikke gjøre det framme fire og en vøykare brauere hvis han skulle snava av det. Han ville heller ikke drekka vøyne av det samme. Hvis en vøykare brauere skulle snava av det, les Romerbrevet 14. Romerbrevet 14, 16 alltid. Nei. Det er 14:21. Eller fra 20. For meg at øyeleg ikke verk gods. Alle loter vust røyner, men det er ilt for to mann som eter vi møgnboa. Det er godt kvørst at eta kjøtt, etla drekka vin, etla neka hver vi brauer til snabar, etla fer møgnboa, etla vi gjør det vøykurs. Det er det her. Du måste ikke føre ånder til fals. Og jeg vet om mengan som sitter ved et bryllupsbord, og han har vært vøykur for brennevående, men han har lagt det av og tvorst, sitter han her, og så ser han omkring mann, en prest, eller en tropoar, eller omkring, fytla seg glas og drekka en for reia nøs, du vorst, og dansa og alt. Og han vil til stola over til å gjøre det samme. Ja, men hvis han kan, han helt er en bedre med enn jeg, sterskere enn jeg, mer sånne røyner, høyerlige og alt dette forskjellige. Ja, så får jeg bare gjøre. Og så detter han etter fommon. Og han som løgte seg å gjøre det, han vil løgte han vøyga til fals. Hører du med Thomas? Ja, du skal høre det, gamle. Og alt det her så skulle høre det. Tøy er ikke det god. Pusk. Han nevner Jezebel ved navnet Jesus. Han vil de avdugat her. Og han er imøtet dem at de tålte henne. Jesus er ikke imøtet Philadelphia hvis de tåler han da svikket for heten kjattekon. Han kan vente seg om. Og Arne Zachariasen kan vente seg om. Og sitte attast på ikke 20 år. Ja. Men problemet er at disse pastorene og tar eldst til alt nekka korrupt her skal i. Saltlest pakk. Aronittar, altså. At det samle kåra. At det kåra fylgje, altså. Alle tar som bør under de kåra og som ville ha bare dans og drukk og spil. Og en evig godtelkolva dans. Tar jeg sitter og toppen i møgnhøyden om det, og tar rattvois og godelig og eimjuk og som virkelig elskar god, 40 timmar om døgnet, skjeider om vikna, tar sitter og attast av bonsi og pynast. Hette for kjærstit, må god koppes nå, må tar som i det er overast av tinten og sitter og attast av bonsi og skamma seg. Men moder til å komme inn i Guds rydde vi har vendt om, men tar skulle ikke sitte overast oppe og spytla alt Guds folk. Ja, så langt som jeg har en rødt, og så langt som jeg har et opptøkketal som kjøpte ned i Tyskland, så kommer jeg brøl etter. Vi er viser det jeg kommer avtøkket etter. Alt som tenker grellhøyder og kjenskøyder, det kommer høyrast ut av møgner heimasøy, og 500 folk kommer høyre der om dagen, og rakna vi.
og rakna vi. Og må du ta bare sitta dit her og vente ikke om og god er så nøyer at han leter alt køyra, må du så bare sitta etter vi en stumpe. En luttle fimmfalkulokk sjåst. Asfalt rundt til rattare, betre, sannare møgnhøyter, røgnare møgnhøyter, som atle at være årsins gerarar. Det er tid ikke. Det suttje vi en holdlundan til eia. Vente tog om i det. Vente tog om i det. Og det er ikke annars, det er ikke færre gjerra, kom i attur til, og færre gjerra innan fyrregjerningarna. Vente om. Men Herren smyrja salva at du ei og gjør det suttjande, og så vi gjør det. Og vende om. Og etter god å være årsens gjerrarar, ikke høyrarar øynan, så her vi svujjande til kun sjálf. Svujjande til kun sjálf. Det er nyttas lite hitje spekle, og suttja såsne ut, så først du ut og gjerst bare akkurat det samme. Nei. Og her vi svujjande til sjálvan, du skal hitje spekle, og så fer ut og gjera som spekler sier, spekler i Guds år, jaktsbraur. Ta i god skjelta det. Hvis du god teker det i jøgnen, så kan du være glævor. Og hvis du god kanskje brukar en annan at teka det i jøgnen, men du føler det som du først under Guds tiktande i hånd, men han kanskje brukar någon annan, så kan du være glævor. Du kan takka gode for det. Det er pregvund til at gode gav vet det. Han elskar det. Det er pregvund til at du er et ekta baden. Og et ekta baden. Ikke en bastardur, ikke et ekta baden. Men en sonur. Og god elskar det. Og god har planer om at teka det nær. Han har planer om at tro i vårt i hala det tilsyn til. Hala det tilsyn. Det er ikke bare godt. Det er ikke feknast om. Og til vita at her. Ja, jeg skal minne det kunne at her, at god innskjer ångan syndarens deg, men at han skal vende om og liva. Det er Guds innskjer. God innskjer ångan til mennesken ilt, altså. Og tar han tiktar mennesker, og tar han slær mennesker, til for å lære den jakka. Til for at halka deg, altså, for å gjøre deg bedre, og for å gjøre deg for at livet honom nærre. Du lever ikke god rettelig nær, og bare lever og sint og alt mulig. Det gjør du ikke. Nei. God er nødt til å tikta deg og ea det til hvis du skal leve god nær. Det er så pura sikkert. Hvordan heldig du apostlene litt da? Tar jeg å leve rettelig godligen. Rettelig godligen. Jeg lyser etter filmene for lest fra 13. Det er altså Hebreabrev 12. Fra vers 4. Tid har vi ikke enn gjort møtstøvu fram et blaue, strujande i møte sint. Og tid har vi glemt anminningene som taler vitikon som vi bad. Sonur moin, vann vir ikke to eiing herrans, etla fattelig fått, ta i to verer herstaver av honom. Tog kvann herren elskar, han eier. Tog kvann herren elskar, han eier. Altså, han som herren elskar, han vil han eia, vi gjør den åren. Og hu fletter kvann og en son, kvarjen han teker i møte. Han hu fletter, puskar, tjup, kvann og en son, kvarjen han teker i møte. Akkurat som Jesus, han puskar ut det her til. Om tid uthalde eiing, god fer vi tikkun som i sonen. Tog hver soner er han, kvann fægeren er ikkje. Om tid vere åttan eiing,
hver og i alle lottekkarar, ta det tid ekta bøten og ikke sinner. Det var det som fortalte der. Hvis du opplever til at du vil hvor du kommer ordentlig under Guds streng og hånd, og han får rønsa det, han får snittra det til, snittra det, klippa av der og stoppa der høtte og klippa vujrikar og klippa det her målmerker av der og klippa Petra øyren av der sånn kan jeg si bara så altså han får snittra det til og ta pointer til tog i bruket til altså klippa kjøttet klippa vujrikar og bomsar og alt mulig sort av der så først du ilta og til det at God vil der godt han vil der godt og til, som det står her at ditt åttan æging ta ditt avekta bød og vi uttalde æging så får God vi okkur som vi sånn altså hvis vi opplever til at vi må uttalde æging altså så får God vi okkur som vi sånn så hver sånner han hver fægeren ikke hver sånner det som omgående for av altså det det for bøye for at kjenner ikke noe tilsåret langer men hver bare halv trus år etter togene så visste det hva det var at øyen pappa altså ikke det ikke vi bojing at gjøre ikke endelig altså det ikke noe bojing som gjør det skeia nå det klamser revne loksåret eller skjelt altså nå skal du oppføre det ordentligt altså og det til tutgagn onjanna til tutgagn vi leser videre fra vers 9 her at det har tid haft fedrar kjøtstikkara som rattløyde okkun men her at det har vi haft fedrar kjøtstokkara som rattløyde okkun og vi vart ta en viring skulle vi ikke mye heldur være i undergivne i fyrir fægeren at Anton og Liva til halvtid. Vi opplevde til å være av karriereskopapen og ta vart vi ta en viring. Vi skulle nekv heldur være i undergivne i fyrir fægeren at Anton til å se gode og Liva. Tut høyr sannlig og nekva få at det av okkon som etter tar egna tidsja, altså karriereskopetrar. Men han fyrir gagn okkara gagn det det som jeg har sagt her at vi måtte være lottekarar og i høyla løg hans her det tog han okkon fyrir vi skulle være lottekarar i høyla løg hans her han vil innprenta sunne høyla og natur inn i okkon tog han okkon det akkurat som en pape hvis sonen av halva og papen får ilt av tog han må se okkur vi han altså jeg minnes det at sonren som når han 13 år jeg sutja han så lite han var her i fyrra sommar og han oppførte seg bort altså ordentlig bort han spalte med en annan drang for om han fjørna jeg sa at tar fiska og kampik og tar glopar om han vi tar bare behandla det tar fylla det sånt brot det sånn og ikke bøgnløs, men jeg sa at jeg gjør det alt mulig bort, at tar fylla det sånt, men så tar jeg kom nyan aftur, altså, jeg følte at det altså, han ikke han ikke lartur, altså, jeg nødt til å si det vi han, så jeg gav han til kvass og egnabrutnar, og jeg sier det vi han, så han forstod det, så løs oppfører man seg ikke, du skal være ordentlig, og det for stink, sjåvande for det som stink i jøkken, det var som å svøre jøkken hjärsta, men jeg vil svøre en dans som altså, man nøyder til det, og jeg tykker til at Østene tar i bøten her og en pappa som dår sett at det blir plass så pjøres det ikke å få det så gruvlig ofte altså. De får det anketøy og så kommer det i respekt altså. De får en sånn øtta fyresunne pappa
Alltså det är den ötte som hungersåsna samman att du öttast är gera honom emot. Och det är rätt. Du skalt öttast för att gera till för kärsta. Men så varst du till att halte är med fratoj så är han inte vante. Till nämligen till bötnene får vita till att det är grönser. Okej, jag vet här en grönsa. Oha. Jag var öna för här. Ta fäck en stinka så. Det var som att köra handen på ovnen alltså. Ta pröva öna för ta vad tror jag är. Jag brände handen. Alltså det här må inte göra. Det har sin egen effekt från pappa att det var gyselig. Det stunk med alltså. Eller att ta en god med hinna för utvar det är. Alltså Guds ande kom över mig och han alltså han var röjer vid mig. Han ordentligt tyckte mig kvar för jag öppnade i Bibeln så var det också fördömande att jag sätter mig på plats och jag måtte Eimujam, att mot hjärsta måtte bliva som vatten, jag måtte virkelig be god fyrirgeva mig, och jag säger herre, jag ska brøyta mig, og ta kom Guds nøye, og Guds varme, Guds kærløy, Guds gøske attur, og jeg åpna i Bibelen attur, og det var bara nøye, og kærløy, og gøske, og mos, altså det var bara alt godt attur, Jeg har opplevd det her, av flere fyrner god du flankt med. Tog veit det at hans baden, hans sonur, Jesus min bodger, god min pappe, og han hever med, altså, jeg ikke en ekta bad, jeg altså et ekta bad, en sonur i husen, og altså, et husfolk, og de som bygger samme huset, de oppfører seg lykke. De ikke fullkomlige, og det ikke lovløse, det ikke rævtløse, nei. Og en huset en husherre, altså. Husmorster, og husmorsterens okkon, det god feir. God feir. Og tar man kjenner hans grønser, man vil av honom, og man elskar han, man ikke leverer hans her, ja, så helter man seg innenfor rammen der, altså, innenfor grønnsene. Og så han ikke problem. Nå, jeg skal si at jeg har en strengan pappa. Han kunne søren den som skjelta, men han boka i omkantøy. Men jeg visste til at hvis jeg nekkant i hei haft vært en hølva av lortende, så kunne han haft tid i meg. Da kunne han forglatt vekk, altså. Men det var til at man fikk strengt av vita kvært og kvært ikke. Det visste jeg alt sammalt. Og så visste jeg det, jeg så en dans med, altså, jeg har bare åtta gjøre til å være ordentligere. Og så var man på en dans med ordentligere. Og det har man så godt av oss, ne? Det har man godt av. Det det som bøttene var bruk for det. Og derfor var det ikke for at det pedagog nåfødden. Det kom de bæra på fra sine mamma og sine egna pappa skal de bæra fortelle det kun. Ja. Bøttene var bruk for sine mamma som tann mjuka hånden, og det var bruk for sine pappa som tann møyra knorsluta hånden. Ta møyra og ratt løyande hånden. Det stender om fedrar at tar det stender også jo i Efesusbrevnen. Vi det ikke av tog. Altså, jeg har ikke haft pappar. Jeg har ikke haft pappar hit. Jeg tar ikke sintet du kunne stå pappa har haft. Halleluja, ja, at det var en pappa, altså, det og så og altså, god på samme måte. God søren danser med en jævlande satt hit, altså. For søren, altså. Her var det lust av han ikke til pinsen under karismatikeren, siste 20 årene, så her var det fullkomelig og forkjært bøylet av god, det kan du si at det kun. Særlig av pinsen nun, da fullkomlig forstokka og fortørna fullkomlig han god gaur. Jeg til Efesus 6:4. Efesus 6:4, jeg har løyt til kapitel 5, men det kapitel 6. Efesus 6:4. Her stendur: og tid fedrar, ikke bøtten tykker til vrøyes, men alle teg opp
og i uppfostran og formening Herrans. Ikke bøtten til vrøyes, altså ikke øsa deg opp, ikke være for lengt, altså ikke være omøvelig ved deg, men så sier han, men alle deg opp og i uppfostran og formening Herrans. Det er noe som øyter godlig oppæling. Godlig oppæling, det vil kalla her uppfostran, det er oppæling, og formening. Og formening til anmenning. Til å legge godt ned i vi anmenning til formening. Formenende til her, det ikke vi har mena gjøre. Men til formene, til at anmenna. Det at anmenna og anmenna og anmenna inntil det sitter, og inntil det blivit til en pastor av det her. Alt ratta, alt gaua, så at det gaua vil så en ute, og alt elgrese, alt forkjærst vil hilde borte fra det. Men hvordan skal det være? Systemet det er kaurot og satanist. Badnagærene, skolene, alt kauhøye for det aller meste. Enda nere badnagarstøye. Til kristne, til kunne ikke, hva er det dikker av badnen da badnagære, så gjeva det til satan. Det gjeva det til satan. Det som arbeider her i nekker kauhøytner, grusar og hundar. Det vet jeg det vel. Det aller flest, ikke alt, men altså bøkene her og alt som det her var her, det er totalt drønhøye, dundrand høye, altså. Og det ber stil, altså. Det må det skjere. Altså til kristne. Til kristne, altså. Ja. Så lengt her, så for jeg må for hitje på nattrannsja meg. Og det er noe som jeg kjenner korintiske møynighetene. Vet dere hva det er? Minnes dere hva Paulus sier vi møynigheten Korint? Det var mange lærere, og det var tvøydrott, og de samlade kun rundan om menn. Det er jo sommer parster vi øynen, sommer parster vi Apollos, sommer vi Peter, og ditt og datten. Og så sier han også at det var mengar lærere, men ikke mengar fedrar. Ikke mengar fedrar. Nei. Og det du er sånn. Jeg tar her ikke mengar fedrar. Tar her ikke negvar fedrar i trunne. Tar her ikke negvar røyntar, elstar i trunne. Det er det ikke. Det som jeg mener vi til at det tar her ikke en lengan arv av rattløyaren, av læraren og sånn ekka. Ja, man tar akkurat fanner ut, tar akkurat kvette alt og akkurat fanner ut. Altså, karismatiska vesen som byrjar her i Forsen, er noen nisson som hilde kjaldmøter og sånn ekka. Og så fer bare alt ut, og vannvirer til eldstu i heimamskjøvn, så vi er det, vannvirer alt her. Vannvirer tar gamlo, tar forstøyver, nei, vi vil affære ut. Det er akkurat samme syndromet som fer vi hent der, eller som hent vi løvdene. Det er akkurat det samme. Nei, vi orsker ikke til gamlo, vi fer ut, vi vil bare hava løyv og bare at vorst. Det er akkurat som tann bortvelse soneren, altså, som røymer heimann fra. Røymer heimann fra og alt det. Han vil bare hava en stortløyga ut i verden et vorst. Det er akkurat på samme måte at fyr kommer det mer, altså. At man vil bare man vil åpenbart bare slå oss leisan, altså. Ja, så er man ikke nekva fetrar. Man er jo rundt ifra dem. Og man vil slett ikke høre hva det er å si eller nekka. Og det er det her. Hatt er et korintisk fenomen at man røymer heimann fra. Og ja, nå som å si, det er ikke menga fetrar. Men fullt av læreren, alt vil røyna være så kløkt. Og alt hever søyna, altså, søyn båskap.
Og nu kommer han, man får høre han, en større kanon vil ha påskastevne. Han hever, jeg har hørt at han hever en som gav en bådskap. Her må jeg færre. Jeg må få høre han. Hør hva han hever å si. Føler dere så vel han kittler med. Og stedet for hvis det var bare Guds år, altså, og du kjente Guds år, ja, så var det bare te, altså, han taler Guds år, rundt og rett. Og alt samsvarende vi Guds øtta, og det Guds lære, altså, doktrin, og det det som vi kjenner, ja, men så det bare te. Så det ikke til at han hever ønske av en bådskap. Jeg har hørt at grunnen er kommet til karismatikerne. Men damer han så vel. Han er så positiv, og han er ønske av en bådskap. Ja, så kan du ståle på at han er svikaprofeter. Så kan du ståle på at han er svikaprofeter. At det har de oi høylund ut i skåpen. Ja, kommer han nu så her. Jeg har weekendmøter. Han er ønske av en bådskap. At det skurra i min øyren, alvorligt. Altså, jeg kjente bare Bibelen er bådskap. Det er bare Bibelen, altså. Og taleren som skriver stenter, ja, så det ordan. Men det lukka som som han bare hever det sjálfur, så kan det ikke brukast, altså. Om en kvartal tar han som oraklar Guds, den skriver i Jakobsbrevet 4:11. Jakobsbrevet 4:11. Ja. Nei. Det er for det er Petersbrevet 4:11, omkylta. Petersbrevet 4:11, om nekar med av talen, lät han tala som oraklar Guds. Alltså det vill säga att du talar så ska du tala. Och på samma måte som Guds ord talar. Som Guds ord talar, det är inte att du bara citerar vers och läser och det bara att du görs. Nej, det är att det som du säger är utrav i Guds ord till rätt, alltså. Det hällde sig in i Guds ord. Det är det som är. Det är det som är. Och självande ska du doa Bibeln ta. Och nej, man gör nu kurint som säger hon hej nekvar lärare. Och det är det som händer. Det är det som händer. Hvis du først inn av søyer som løsens åres vørk og onkla stevner til vårt, så sørst du onkla plakater og okkur til vårt, så sørst du en 16 høtt. En 16 høtt, altså. Og det er hattanavn. Og det er alt stinkande kjøtt, altså. Det grusar. Kreflo dollar, ditt med $18 og jeg vet ikke hva. Det er alt nekker penger avpressande grusar. Alle samler. At det er korintfenomenet. Altså, en rikve av kittlaren og vittløyeren, men alltså män som är som flanjar det av och såna att ska låta lunch efter så finner man ankra pinsar så har vi funnit han så han David Wilkerson jag har lust att vad från honom och han är alltså en pinse men han är alltså av det gamla sländen. Ja, det gamla sländen han kommer av byggt där bort uppvuxna byggt och vårt och kommer så in till New York och börjar prata här. Men man märker det här vid honom att han har fetrar i trunne som har lärt han näka tyckte han upp inte bara kittland till inte bara kittland till och podran och ger nu pengar och lyfter och bära till vårt ja god gaur han tar då inte till näka som helst han tar då inte till näka det skapar han inte han tar ger inte folk näka ryggrad han tar ger dem inte det är en ärlig mening
Ja. Jag får låta lucka oj just det här harmleon ja. Harmleon. Det Nehemia. Och Nehemia kände till Guds ägande hand. Guds ägande hand. Ja. Och kapitel 3. I am the man that hath seen affliction by the rod of his wrath. Mæveren som har sett nøyvt og kvaljan, altså, vi vrøys stav i hans. He hath led me and brought me into darkness, but not into light. Han har lagt meg og ført meg ut i myrskur, ikke inn i ljøs. Surely against me is he turned. He turneth his hand against me all the day. Det är att man simpelthen upplever till att Gud teker en jøgnen skola så ordentligt och det upplevde Jeremia profeter. Ja. Rättliga harst. Men han var Guds profeter. Och jag tar allt var för ut i kok. Hela landet allt som det var. Konkurren här i Israel som han profeterar i för han har fullt av profeten självor och tar så att hon bara akkurat det som han vill höra och det då inte till något som helst det är en svikarprofet. Det är svikarprofeter och vi läser om en profet som heter Mikaia i Gamla testamentet. Han säger att det ennast det som Herren nu till mun tala vill tala det som Herren till mun tala. Och här var Nehemia statur. När Jeremia manje. Och det gav honom bara tro på lökas. Det är akkurat vad det ger. Men ta henne du gott. Ta henne du gott. Jag vill helt häva till att jag ska bara föra mig ut troblökar alltså whatever alltså. Men jag ska vara voicer ut hur att det henne gott alltså. Fullkomligen. Det ska det vara voicer ut. Ja. Ja. När kvar är det kommer ett annat vers till mun till Psalm 119. Psalm 119, ja. Ja. Börjar det gälla finna Psalm 119 här. Yes now. Halleluja. Ja. Men jag ska man finna det. Alltså det är också om det att Aron var tikta av eller Aron var rättlader. Så viltest det var det. Men nu har vi lärt båten och såna. Ja. Nej till vers 6 tror jag. Before I was afflicted, I went astray, but now have I kept thy word. Och afflicted, det är att vara nöjtur, eller kväljavor, till att vara affärsöken kvaller. Och till härifrån året kommer att vara kväljavor, nöjtur alltså. Är det var nöjtur, för det till strax. Eller för av vittlande götterna. Men nu har vi helt tutår. Nu har vi helt tutår. Kvoi, så nu är han nöjtur. Alltså han säger, Aron var nöjtur, ta för han till strax. Till att säga, nu har han varit nöjtur. Och nu helter han Guds år.
Nu helter han Guds ord. Så det at du vil nøytur, det at du måst loja, og det at du vil plava vår, det at du hever det strevet vid først. God kan en ta løyva til. Han kan løyva det. Han kan løyva til tog, altså. At du hever det strevet, at du virkelig skal til færre jøkkene sin drakvarjon. Og det for jeg køyre til jøkkene skola. Ja. Det for jeg køyre til jøkkene skola. Halleluja. Ja. Nu løyt jeg atter jøkkene harmljøvne. Så jeg vet at det er forskjellig godt her, og her også om at det ja. Ja. Jeg burde sjåvand ha 4 røyga med Arne Tentri her, det synes du bort. Men det gjør jeg ikke alltid. Det gjør jeg ikke alltid. Ja, det er her kapittel 3, fra 26 til 28, boja. Kapitel 3, 26 til 28, boja Maluga. Halleluja. Det er rettelig viktig det her. Det er øyne for blei til mot personlig år, altså. Jeg fører jøkken nekka, til 15 år siden, og jeg opplevde virkelig at Herren er bare blekka meg vekk, eller jeg følte jo akkurat som han er kort mye fangsel, altså. Og jeg faktisk lenka tog. Nek for lenka tog. Men ta stuva i meg, ta gjør det med sterskan, altså. Og ta lærte meg nekka, og jeg fikk nek mer på seg ur tog enn hvis vi bare i færre jøkken alt bare trallera og bare jobb jallala, altså. Ta lær du ikke. Og ta kommer ungen karakteristisk ut i heldur. Nei, til tar du verer, altså til dømes at det er, så er det, løyrkjeras myren, altså han skal virka løyre. Først må han doka etter løyre til, og så køyrer han på at det heter kjøle, og han skal mela det. Og så skal du i en ovn brennast, og alt det her. Det varst. Det er ikke alt så stortligt å bli dokaver og brentor og så tidsen ut og fyllaver og kanskje det varst. Nei, det er ikke så stortligt, altså. Her stender her i Harmljøvnen 3, 26-28. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. Det er godt for en mann at han bærer åke og i ungdomsøynen. Hva for åke til? Og i ungdomsøynen? Jo, altså hvis en unge med ikke færnekka lagt av oss rettelig tullja, ja, men så verer han så veikur, altså. Så er han ikke styrst i øynen, åke er til at han færnekka mot seg, at han må bæra nekka, og at han opplever motgang til sånn nekka. Og i sin løyve, til det som skapar karakteristiske. Så sier han vers 28, he sitteth alone and keepeth silence. Han sitter ensamhet og heldur tøgn. Because he hath borne it upon him. Jeg tror at han har båret til, altså åkje, oppjøser. Ja. Og så ganske sitter han ensamhet og lenka tog, og han ordentlig knekka hvor du var stå. Jeg har opplevd at jeg er god til å knekka meg. Han har altså faktisk knust meg. Faktisk. Ordentlig altså knust meg. Og slige meg, altså. Jeg har virkelig opplevd det. Og jeg visste at det var god som gjør det da. Så en danset da. Men så opplever man til at man kommer opp etter.
Och så har man finns ju knappt ankra ofärtliga styrke use och man kan bara tacka tog. Ja, alltså styrkorna fick hinna för en god flankte mig av och faktiskt knuste mig ner. Han bokar mig ner, alltså han bröt mig. Han knäckade mig. Det var ta effekt av styrkorna. Det var ta effekt av styrkorna. Och så minns man, ja men Arjen till hände ta värd i ett noll alltså. Ett noll. Och faktiskt inte alltså. Och men det så är vi dåligt att man har god till att göra det här visse. God. Man är inte bänge för honom alltså. Till han ger bara gott och östen tar hans lär alltså. Det är bara gott att lucka väl. Och som framlöjer så tackar man för det först öjnasta. Kvann den öjnasta bakalåren man finns från alltså. Tack för den här bakalåren här. Han gör det mig gott. Och det var ta jag blev så stärskor. Och det var ta du lärde mig att öttas till. Och det var ta jag gavst att vara en hycklare. Det var ta jag lär jag var röjtja. Det var ta och i porno blev fullständiga kappa av öjna för alla. Det är inte norskt med så gärna. Och tack för det här god. Det här trångt är så härliga till. Det är sådana ting som jag upplever. Och det är ångiddekon in i kältene. Det är ångiddekon. Alltså det skulle bara vara glad för det att det här var en man här i Färjön som halva det kunde av. Det skulle bara vara glad för det. Alltså han bokade det kunde av och flansade det kunde ända ut i näten och flansade det kunde av och flansade det kunde av och flansade det kunde av. Det där var så ditchliga bruk för det. Det är unga fädrar. Det är alltid när jag spyrir vippar och några noll. Själv det är dubbelt så gamla som är här inne. Det är några fullkomligt spyrir vippar i munnen. Ja. Och det skulle flanchas det av. Och det skulle flanchas det av. Och det skulle täcktas upp. Och det skulle bli artligare. Det skulle sören danset att bli artligare. Ja. Och en tar man flanch dollarmannen här var. Det var ju bara till att han man havast allt. Vara ett godsbad. Till var han inte här så har man inte falt några fyrjonen alltså. Alltså jag får inte flancha Jehova vittne av. Jag får inte flancha Jehova vittne av. Här har vi inte att säga alltså. Det är utanför. Ja. Och jag säger inte något om adventistarna här. Och omkring snedja pinsar säger inte något om helter. Här är inte något att säga om det alltså. Men ja. Du förstår inte mig. Så. Nej, jag känner kvart pinsarna och tror att folk inte säga. Det snackar om Guds gasko och kärlöka. Och det förstånda det bara som kvart Gud vill geva där och välsigna det och uppryka det och uppdoppa det och pudra det. Jag vet inte kvart. Välsigna det, alltså ja, det är det här prosper you och att det är fullkomligen kavhöj att det är fullkomligen ut i kok det är gott att det är att det är släck god det är släck vi god att göras falsk det här var en jävlaman så det är så en jävlaman för sig och jag är helt ärligt bänge för att det är vittlöjt av Lucifer och han som har byggt det här upp utav någon till han som säger vid Jesus bakte för mer luta till bakte ner tillbe mig så ska det geva där allt detta rydgedöme och alltså kongadömen och höj den här av till mer är det givet och kvar som jag vill ge veta Satan är god ur hesa heims. Han är god ur hesa heims. Så den från 4. God ur hesa heims är blindat ikon. Han har talt ikon och han är såna lign in i ikon. Tøyverre. Tøy må jo sige det som det er. Det tar slik vi god å gjøre.
Hvis det fyltas her prosperity, falsklæren til Kenneth i heanon, lengt upp i heanon hos hver, og Joel Osteen og alt dette tvattlig her, så det djupt gåa nått til det sånna jeg kan bare bia fyrir det kun. Men problemet at man vet ikke hva man skal gjøre av det kun. Det er som jeg at det kun helt man være frelst. Som vet man ikke at det er vi, altså. Andre kort mennesker er besett av et eller annet. Så man vet ikke at det er. Og falsklærere altså, er bare fløytallet. Altså fløytallet er falsklærere. Tyverre. Og det er nok så alvorligt. Det er nok så temmelig alvorligt, vil si. At det er ikke tradisjonelle kristendommer heldur, alt dette tvattlige her. Kristendommer er ikke at slag kristendommer hever ikke funnest for en for nudsamtalsrusjonen, at det har spilt en nudj læra kom fram etter ta. Og Morris Sorillo og jeg vet ikke hva alt Creflo Dollar og Kenneth Hagen og Kenneth Copeland og alt det her hadde alle nekker innskrytner ormar ja og liva som prinsar og konkar altså etter materiellen matstokje du vorst. Det kan helt annet til at du er en prester og konkur og i godsrykje. Han har gjort opp prester og konkar stender i oppenberingen i 8.6. Kristus har gjort opp til prester og konkar i fyrir gode og feir hans oppenberingen i 8.6. Ja. Det er ikke til at du lever som en annen pave. Hatt det virus som kom inn i kristenhøytene, hatt skulle bare avklæde og kalla kalla det for det som det at det er en satanisk lig. Og at det tog verre vakser fram, at det tog verre finner fødafeste og slir røter i fargen, at det er en djevelsens falsklære, at det er prosperity tvattlig her. Ja. Nå er det stendt skrive at peninga alskuren er rød alls ills. Sånn er kring 6.20. Peninga alskuren er rød alls ills. Altså alskuren til pening er røden tja eller til alt illt. Tja eller og til alt illt. 4 Timotheus 6 20. Du peninga alskuren er rød alls ills. Det hva det er? Til røden til alt illt. Ungen av apostelen var hovedrykker. Paulus han tjekk ikke krav til tutsjent av den kyrkjen som han stavna i. Han bygde seg sin borg. Han røy ikke vi en røyvagn her vi fyrstan hesten og gudlundan og krita kvitur til vorst og han kom ikke her som en konkur her. Nei, han kom i spjørren, sandalen, han måtte arbeida ofta natt og dag. Og så som levde der atler, og der prætika oss til, der lærte folk det. Ta vi til å ha mat og klæje, ta skulle vi være nøgter her vi. Ta vi til å ha mat og klæje, ta skulle vi være nøgter her vi. Det er samme prætika Jesus. Han lærte oss det her. Nøgtsemme sammen med Gud, sammen med Gudsrøtta, er mykje vinningur. Mykje vinningur. Vi skulle være nøgt ved det som tæva. Ja. Nå hatt er en av farligaste falsklæren og nudjar tog. Og Jesus sier også til at ånden kan tjene gode og mammon. Til andre kort vil han
vill han älska den ögna och vanvir hin, eller vill han halda sig 30 ögna och vanvir hin. De kunde inte tjäna god i mammon. Mammon penga goduren. Eller det egentligen pengar, men tar jag säger god och mammon, så är det akkurat som att du ger pengarna till din god, och istället för att det var god som din god. Du kanst inte vara så upptagen av pengen och stadigvæk vara en sannur tillbegärare av goden. Nej. Hvis du älskar pengar, så är du kavhøyen, og så skulle du bara bli hivar ut ur møgnhøtene. Ja. Du ser akkurat som at det er människor som snakker om pengar. Det er spurninger om tar og i Kristi møgnhøt, eller hva det for noe. Det er spurninger om man kan snakke om at det burde være kappa i det av. Det er spurninger om det ikke bare utanfor. Helt ærligt. Og det altså virkelig harmelig, og det er tøyverre. Men tid som høyre tid som øttast god, og tid som kanskje få en kjelk av munnen åren. Ja, vend omfra sånn. Stand jeg sånn møte. Og man så vi hadde en ligg. Ja, men sparka han ut. Eller kar han ut uten hjärsta og vend omfra sånn her. Hadde en ligg nere dette. Alltså nu är det till att jag har ferast öll mövlen cirkeln och jag har lust efter öll mövlen och känner till allt. Men självt och i tojen har jag lust efter läraren till influms jag har lust att ben hin åkterna. Men jag har ångan toj käppt det här. Eller käppt, alltså ångan tidjevias ner. Jag har alltid haft åkterlandet vi behöver boja mer emot. Och han är bara blivit värre just ner. Och nu hittar jag upp till han mer alltså. Jag har skam av att jag har hukt upp till han. Jag hade att han är egentligen ivasämmer. Men han är en öle god lärare jag lukar väl och nekvon ting men så är det att möjligt iva som ting som man får ilt av. Och då har vi bara valt att lukka som träckt med tillbaka och mynta mina egna meningar utifrån Guds ord här som jag ösning har lust efter. Imsom talaren, bäge pinson och baptisten, gåon talaren, blir mer kritiskur. Men jag är inte avnokta näka som helst. Först åndstöp, elddöp, nøygav eller näka som helst. Det är allt fullkomligt intakt. Det är bara att jag vill inte fylja på mannen. Och så särskilt inte en pengasnackare. Och som bara vill mjölka folk för pengar. Och i ändalösa banor. Det finner vi släck ui alltså. Finner vi inte ui. Och så slett inte ta det livet som prinsar. Oj. Ja, nu ska vi släppa höra. Nu läser jag alltså ur Jesaja 9, 13 och 14, 15. Och så är det och i första King James heter alltså rattlisen nu. Heter Mun femte rattlastur och rattläsaren som är rattlise nu i tvärfärger han är ju så att det ett rattlise chefer tillsammans nu långt. Du falske venter sig inte ät honom som slär dig. Falske venter sig inte ät honom som slär dig. Alltså pusk. Till vet du vad det menar vi. Oj heldur söka dig Herre härligarna. Tøy vil Herren skjere av fra Israel, hødd og hæla, grøyn og sev, øynum degi. En edle gamle og æremygle, han hødde, og profeteren som fralærer ligner, Dola Mauren, Fere Mauren, Thomas Jakobsen, og Arne Zakariasen, han hælen. En edle gamle og æremygle, han høtte. Til tar klattarna som søvd inn i missionshusen da jeg kom natt fra Íslandi. Hugd nyer, tar jeg med over seg til bravera i seg av tog at han bei drakk og dansa i. Det visste der gamle av til at man slett ikke. Det var pratikat, jeg var 15 år i missionshusen da Glivron. At det gjørte man ikke, og det visste han klotten av, han lorst enden som sett og bravera i seg av tog, han visste av tog. Men tar det trøstjer det,
Og slutjer kloddar fer opp helt opp til tindanar landen. Nå, atter til Jesaja. Hin gamle og æremikli han høtte, og profeteren som fralærer ligner, Thomas Jakobsen, han hælen. Hælen, han en hæle. Tøy løyarne kjøy som falskje, valda tøymna færa skøyvun. Og tøy som vera løyder av tøymon, vera øyter. De vera øyter. Tøy skal herren anga frø i hev og utara unge mannen, og heldur skal hava miskunn yvir tøra færleis og ønskjur. Tøy kvøre øyn en hyklare og en ildgjerare. Og hver munnur talar dorskap. For i alt detta hans herra fyrstene ikkje vendt bostur, men hans herra hånd strekt ut enn. Ja. Hatte det som kom iver Israel fyrir tåra avlutne og tåra hykl og tåra synd og så vidare. Og jeg har sagt det så ofta, det ser ut som hykli og synden i landen og vekser bare. Til kommer hesta. Til kommer et hesta. Og øynene deg kommer herren og skjer alt det av. Chop, chop. Høtt og hella. Grøyn og svev. Og øynene deg. Du sier til at du hører til at Guds ord tåser som Sjur Høygaard tåser. Sjur Høygaard tåser ikke bare så det egna, ut av sånne egna borska hjärsta. Nei. I behøver ikke. I behøver ikke. Det tåser så som Guds ord. Da burde lastikene gjørst. Alvara nøs. La meg lese etter bare alt atter enn en affær. Og langer enn hette Guds ord om man i Førja land og Vesterheimen. Nu vil standa på en fyrir framman 3 av alt av bare det. Arabarne, Kina og Russland og alle kommer at flikva i rocken her og bomba okken sunter saman. Og i nærmaste framtid. Og grunden her. Jesaja 9:13 og nekka vel ut etter lusta hvis du vilt, du gjør som du vilt. Du falskje venter seg ikkje et honom som slær deg. Oi heldur, søkja til herre herligana. Han som slær deg her til Guds sonn og profetar. Never mind Thomas Jakobsen og hans herre harskali. Tøy vil herren skjere av fra Israel, høtt og hella, grøyn og sev, og øynun deg. En gamle og æremikle, han høtte, og profeteren som fralærer ligner, han hælen. Chop, chop. Tøy løyarne kjøy som falskjen og volda tøymna fra skøyvun, og tøy som vera løyter av tøymon vera øyter. Tøy skal herren anga frø i heva og i tøra unge mannen, og i heldur skal heva miskunn i tøra feirleis og ønskjur. Tøy kvøre øyn en hyklare og en ildgjerare, og hver munnur talar dorskap, som det lærer alt fra kring varpenen. For i alt dette hans herra fyrstene ikkje vendt bostur, men hans herra hånd strekt ut enn. Det herrans hånd, det hans herra fyrstene. Man tjaunar færre ivrena striko, og så leter herren fudgendan koma, til kommer dette sutja nu. Og så nu som jeg leser, til kommer dette sutja henta, hvis det ikke venter Tøy vanska brenner som eldren. Hon skal opptæra tislanar og tørnenar, og skal kynta i skauarens kjarron. Og de skulle hevja seg opp som littingen opp av røyken. Og jøgnum vrøye herre herligana landet myrkja. Landet myrkja. Du skjata? Bøla myrkt? Bøla myrkt? Og det var myrskare siste 20 årene. Jeg var det til halda til ljøsare. Ikke som holdt, nei. Ikke som holdt. Og jeg nå vrøye herre herligan landet myrkja, og folket skal være som brenni evni eldsins. Ange mever skal øyra sunne brauere.
Og han skal rytja til hinnar høgrehandar og være svenkur, og han skal eta til hinnar vinstruhandar. Og tar skulle ikkje være mettair. Tar skulle eta hver mevur kjøtja som negna arme. Manasse Efraim, og Efraim Manasse, og tar saman skulle være med til Juda. Og fyrir alt hetta hans herra fyrsten ikkje vend bortur, men hans herra hånd strekt ut enn. Så du, alt fyrir strui med kvarnøren. Flokka strui, moinihøyt strui, til alt strui. Voi er kapittel 20. Voi tøymon som løgskipa, euratvises løgskipaner, til tikra løgting, og som skriva hervelig løyka, som tøyra og fyrskriva, til tikra tingpakk som finner på flatskattalev til å ryka seg sjálv, og tøyra elite opp, medan det fatekare blei bara fatekare mot skrui ut av landen. Herren kommer å døma til lorste. Tøy betur, altså. Tøy betur! At det slipper det ikke til. Herren kommer å røysa seg og splatta det kun. Ja, vers 2. Til tess at venda til viks tar tørvande fra døme, og at teka borstu ratten fra tømmet ørmo av munne falskje. At anker med å være tørra bra, altså tørra fonkur, og at tørra med å rena til feirleis, og til det som du gjør det, og tog som at det er fyr, til eise, til det som du gjør det. Jeg er slett ikke interessert av, og jeg er ikke anledning av det av politikeren og sjønarpen. Slett ikke. Det er man lykker mye hva det sier, og hva det mener, altså tar korrupter. Så stender vers 3, og kvært vil jeg til gjøre av heimsøkingar det innom, og i øyingene som skal komme fjærvis fra. Jeg skal si at det kan komme fra, hun kommer mye estre. Og sånn ur Arabaralonton. Og til kvars vil jeg til flytje etter hjelp. Altså det tar opp etter hjelp fra Amerika. Amerika vil bombe etter øyne deg. Og hver vil jeg til etterlette at det ikke er dårlig. Utan med skulle ta luta nyer under fengarna. Det kan jeg fortelle til kundar sore. Sodom og kongarna. Utan herran så skulle de luta under fengarna. Tid av jeg nok til herran. Tid for å sikna sodomi. Ja, herren kommer å splatta det kunne hiva det kunne etter høtten og ned i helvete. Og de skulle falla under hinnar vigno. De skulle falla under hinnar vigno. Vigno er drippno altså. For alt dette hans er fyrsten ikke vent borster, men hans er hånd strekt ut enn, vil jeg sa vågjere. Og Assyriare språte fyrstene munnar, og staveren og i tarra hånd mun harmavrøye. Assyriaren språte fyrstene herrans, og staveren i hans hånd herrans harmavrøye. Han kommer at leta arabarna, kinesarna, og russarna. Russland kommer å røysa seg som en bjøtten, og hun kommer å komme trampande i Vestfalmen. Og Kina. 200 millioner hermenn kommer estre, det sier oppenberingen her. Det er et allmektigt krutsk, og det kommer å vekse til et veraldar krutsk. Ja. Vers 6. Jeg vil sende han og imøte en hyklariskare tjau, og imøte falske vrøyemunnar til å gjeve hon en avlegging. Da ville gjeve hon en avlegging. At teka herfongen, og at teka byte, og at trakka der nyer som evjuna i gøtenen. Ja, hatt det. Jeg vil profetera Guds år om han er utekon. Hatt det Guds dømer. Han bojar etter kom hvis det ikke. Men så er det pikkelig ut å tenke til det. Jeg vet at folk sier til at ta du tåsan etter ta en bannen at
du skalt och du skalt och du skalt och du ska vara så och så. Och du måste inte. Så säger det till att du har en religiös anda. Du är inte frujur. Jag vet att det här. Och så för att jag snackar om det här, ja, men i Sommerlanden är det till att du måste röjtja. Så för att ett annat land, och här är det till att du måste dräcka, men det är röjtja. Och så för att ett tredje land, så är det också ett annat. Det kan gott vara. Det kan gott vara. Jag säger att det här, jag säger allt att det här. Man vill ha ett lands, här är det att man inte må röjtja, men som dräcka sin tur. Jag för till Oslands, och här var det sin tur arbete. I förrjun är det lika som östning forskjelligt. Men till inlysande, är som tryggvande, så skal du ikke såret. Kvarsi røyke til å drekke eller nekka lorst, altså. Alt det som ikke sømelig, og som dolka til tempel og ditten datten. Alt det som gjør det vøykan og gjør det svirrajan og ditt. Bibelen sier det, drekk ikke drukner av vøyne. Og jeg gjør det en årløyding på vøyn. Jeg fann en tredje og kraftigere avværingar med det. Det var ikke løyvesbrev om å fære å drekka i Bibelen til. Ikke løyvesbrev. Det er en leng avværing med det. Og en ta stender i åretøkken 23 at høgormeren bor i flaskene. Han kommer å bøyta til lentans. Ormeren til Satan til å ta inn lysande. Og så avværer ønskene med det. Det er almindelig mersligt. Folk er blind, altså. Og de som alltid snakker om det her, sier akkurat de som avværer om at jeg har sånn her bare en religiøs anta. Så vil det enda si at man har en ytterligere anta. Tid er bort, de som sier det her. Altså det er skjannøyt. Det som tid har en liberalan anta. Tid vil ha nøyta fralse til høves for kjøttet. Tid vil ha slå det leis. Og danse og drekke og alt møvligt. Og bare være fullkomlig lovleis. Og det er det som kommer å fylla syndamatet til pinsen og landen, og frafallende baptisten og landen følger. Det er det som kommer å fylla syndamatet til tekken, til det var kasta lovene ut. Men hon er ikke gode. Loven er omgang ved ferden. Og når oppfyllt du Kristi okkara vegna, ja. Og han bor i okkon, ja. Men livet vil ikke rett. Ver det ikke så, kommer vi ikke her til at Kristus og i okkon oppfyller lovene og i okkon. Livet vil ikke rett. Så er det okkon synd, altså. Det nytter han ikke å si at loven er bare vekk. Det nytter han ikke. Ja. Det nytter han ikke. Loven er ikke bare vekk. Hatt jeg snakket om sånn jeg før, jeg tror ikke kom inn av her. Jeg vil bare nevne at her, at han som avværer, han fer hessa avkærende mot seg. Det er en religiøs anta. At det er humbuk tid. At det er humbuk. Sjálvande skulle de kristne liva så rønt og rett og være så skruppa i røyna som det bare kunne være. Vi skulle bare av alt heimen. Vi skulle være til skøynande røyna. Og atlan hånd. Som er røysni her at de vilja, de halda til at alle regler er av de ønda. Er fri fra alle regler, alt dette her, alt det tvattelig her, er fri fra at du sier deg. Ja, men er andalir, er ikke under loven, et ikke, smakker ikke og alt dette her. Ja, vet du hva det er? At det som stender Kolosserbrev nå, det er
Alltså det skulle inte färra under till lika som om det har näka vi frälsen att göra. Som man vet till frälso. Det är ju väver till frälso. Att göra det som rätter. Men man gör det som rätter som Guds barn. Som Guds barn så gör man det som rätter. Och det gör man bara alltså. Förstår du mig? Det gör man bara. Ikke för det här vi har blivit frälster, men ty man det. Man vill takna gode, ära han. Och också när vi som nämnde att här var så här principer, alltså principer. Och sätta sig här ting för. Jobb till dömes han gör det sånt mal av egen så att han skulle inte hitta efter den match. Det är absolut gott. Alltså det vill säga gyrnast vårt. Det är absolut gott. Tills att du rinker på några matta. Absolut inte att du rinker. Det annars är det bara hur du føler det. Jag føler god som nu får jag klara livet rätt. Nej. Du bestämmer det. Du bestämmer det. Du tar en avgör att kvätta som ting av och ta kan några avgör att som ting köper i ångan till så köper i ångan värsliga musik överöver. Jag var så hur så väl mun köttet damada. Och så kommer det bara här till att här damada slash mer. Det som där domte för ena för näkon har sen där damada slash mer. Och grunden är tant är av godligt. Av godligt. Och som ting som iva som till vårt som snacka fyra som snacka mot men hoxa det jag någon är det gott. Gever hatta mer näka gott. Eller det vidlöjande är det farligt. Gever det djävulen plus. Gever det djävulen näka förre. Ja, det kan du i allra högsta grad göra. Så håller man sig bara bort från dig. Och sker det av. Färdigt. Amen.